fortere! Styrer med alt utstyret vårt, gitt. Og der kommer ulvene! Vi er fortalt, gutter! Vi er fortalt! Gudslov. Det var jo bare hunder, jo. Vi er reddet. Reddet? Ja. Vi kommer til å fryse hjernen med et par minutter, og pulken og utstyret vårt forsvunnet, og jeg sikker på det 30 kullegrader minst. 30 kullegrader, nei! Ja. Det 37 grader for å være nøyaktig. Gudslov, da har vi i hvert fall ikke feber. Nei. Ja, unnskyld at jeg bryter inn her. Jeg altså fortelleren. Dere husker kanskje meg fra de forrige tv-seriene. Ikke det? Nå vel. Like fullt jeg her, blant annet for å stille spørsmålet. Hva i all verden gjør brødrene Dahl midt på vidda, midt på vinteren? A. De her for å fiske frossenfisk. B. De har alltid vært helt på vidda. Eller C. Se! Et lys! Vi er reddet! Ja! Tidspunktet er nå inne, da vi skal få vite hvem som får Nobels fredspris for i år. I pressen hadde på forhånd denne gangen vært pekt på en lang rekke usedvanlig sterke kandidater. Og det er en fortettet stemning nå like før offentliggjørelsen skjer. Som vanlig så er hele verdens oppmerksomhet i dette øyeblikk rettet mot døren like bak meg her på Nobelinstituttet på Drammensveien i Oslo. Det er nemlig bare sekunder igjen før døren går opp, og lederen for Nobelkomiteen forteller hvem årets fredsprisvinner er. Årets fredspris er tildelt på bakgrunn av følgende kriterier. Vinneren har gjennom en årrekke representert de mest positive sidene i oss. Utallige ganger har de reddet mennesker i nød. Pressen har ved flere anledninger fastslått at de har reddet lørdagsunderholdningen. Ekstra hyggelig er det også at vi i år kan la prisen gå til en kandidat fra vårt eget land. Mine damer og herrer, prisen i år tildeles Brødrene Dahl. Gaus, Prins og Brommen. Er dere her? Mine herrer. Vi gratulerer Brødrene Dahl med Nobels fredspris. En fantastisk internasjonal hedersbevisning. Det må dessuten være den kanskje minst omstridte avgjørelsen Nobelkomiteen har tatt på mange år. Det er forresten mer enn 70 år siden en nordmann, Fridtjof Nansen, sist fikk Nobels fredspris. Det er denne gangen innført en helt ny ordning, nemlig den at prisvinnerne mottar selve prisbeløpet samtidig med at offentliggjørelsen skjer. Og fredsprisen, den er i år på 6,7 millioner kroner. Og det beløpet, ja, det er faktisk omtrent 2 millioner kroner mindre enn jeg holdt på å vinne i lotto forrige uke. Vent!
Ja, jeg vil gjerne få lov til å overrekke årets fredspris til Brødrene Dal. Men hva i all verden er det som skjer nå? Gutter, oh, skal jeg hilse og si jeg hadde en merkelig drøm, jeg. Tror du det er, men jeg drømte faktisk at vi ble tildelt Nobels fredspris. Merkelig. Akkurat det drømte jeg også. Bortsett fra at vi ikke rakk å få prisen, altså. I det vi skulle få pengene, så var det som om liksom, vi ble sugt ut av bygningen og gjennom byen og rett inn på et tog. Jeg har faktisk ør i huet nå, jeg, gutter. Åh. Oh. Gutter, vi er på et tog. Vi er ikke hjemme, vi er på et tog. Det er ikke typisk. Når vi først vinner en masse penger, så er det bare en drøm. Ser du hvor vi er hen, eller? Det er helt mørkt utenfor. Det er i hvert fall ikke noen stasjon her. Her skal dere av. Men vi er midt på middag, og det er ikke noen stasjon her. Billettene deres går ikke lenger. Det stemmer det. Hvorfor er vi havnet her? Hysj, hva var det? Sykebil? Det er ulver, gutter! Ulv! Ulver! Nå gjelder det å komme oss i sikkerhet, og det litt fort. Ja, men hvordan? Toget er jo godt. Ja, men bløtkake er bedre. Drømmen holder på fleip, dette er alvor. La oss komme oss i sikkerhet. Hysj, hysj, hysj. Se på det reinstyret. Kom igjen. Forsiktig, kar. Så den ikke stikker av. Ja, så er Brødrene Dal i gang igjen. Men denne scenen har vi allerede sett i begynnelsen av episoden, så den spoler vi raskt forbi. De som absolutt vil se den en gang til, får heller ta den opp på video og spole tilbake. Se! Et lys! Vi er reddet! Nei, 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 gutter. Dette har vi også sett før. Nei, dette er et nytt lys. Ok da. Brødrene Dal så altså et nytt lys. Ja! De var reddet. Kanskje det var meningen at vi skulle hit hele tiden? Jeg mener med den drømmen vår og alt mulig. Skal vi gå inn, eller? Ja, vi har ikke noe valg. Helst går vi ut og fryser her hvert øyeblikk. Kom igjen. Brødrene Dal var utmattet. De falt sammen på gulvet og sovnet momentant.
Den gamle mannen var samenes berømte sjaman, eller trollmann, Bjørn Hetta Magi. Brødrene lyttet åndeløst til en fantastisk fortelling om samenes gamle by Atlantis, som forsvant i isen for 4000 år siden. Atlantis? Ja, er ikke det sangen om den byen som sank i Atlanterhavet for 9000 år siden, da? Nei, ikke den Atlantis. Atlantis. Samenes gamle, hellige by. Og i denne byen fantes det to hellige krukker. Tvillingkrukkene Urk og Irka. Som hadde en kraft som alle ønsket å eie. Men i løpet av 4000 år så har isen og sneen slettet alle spor efter den. Men hva har alt dette med oss å gjøre? Dere er her fordi jeg har tilkalt dere. Tilkalt oss? Jeg kan ikke huske vi har fått hverken brev eller telefon, jeg. Husk på at som sjaman så kjenner jeg krefter i naturen som ingen moderne mennesker vet om. Jeg gikk inn og påvirket drømmene deres. Så dere flyttet dere selv. Men hvorfor har du tilkalt oss? Samerådet har bedt meg og spørre dere om dere vil hjelpe oss. Takk skal du ha. Hvor er vi skal nå? Takk skal du ha. Samenes råd. Det var der sjamanen sa vi skulle henvende oss, da. Namamosatan, din vekk hit. Ja, jeg tror vi har en avtale med samenes råd. Ja, men da må dere gå dit bort og sitte ned der borte, så skal jeg undersøke. Hvordan?
Vet jeg ikke, Bøtt. Hva dere glor på? Jeg vet ikke hva som heter den samisiske jommetjøkken i hodet. Har dere aldri sett samisiske dvillinger før? Nå, hva er det veldig kjatt? På 8-tall? Det er ikke. Mine damer og herrer, jeg mener mine jenter og gutter, dere er nå vitne til en TV-historisk begivenhet. Det er nemlig første gang det er gitt tillatelse til å vise levende bilder fra samenes råd. Da kongeparet var her på sin signingsferd i 1992, var ikke engang de her. Og vi gjør oppmerksom på at videoopptak av denne sekvensen er strengt forbudt. Det var med stor spenning Brødrene Dal lurte på hvorfor nettopp de var blitt budsendt. Burk, den ene tvillingkrukka forsvant i isen. Men den andre krukka, Irka, ble reddet og har siden den gang vært i samerådets varetekt. Irka er vårt viktigste rituelle symbol og blir vist fram kun en gang i året på samenes store vårfest. Men hvordan kommer vi inn i bildet? Hvis kameramannen zoomer litt ut, så kommer dere inn i bildet. Ja. Nei, det var ikke sånn jeg mente. Jeg mener, hva vil dere at vi skal gjøre? Dersom Irka ikke er på plass til vårfesten, så sier legenden at det blir 7 år uten regn. Uten regn? Ja, mener du regnvær eller regnstyr? Det vet vi ikke, for det sier legenden ingenting om. Men det kan vi ikke ta sjansen på. Så vi tenkte at dere var kanskje de rette til å hjelpe oss med å finne krukken Irka. Men har dere noen spor? Bli med meg. Dalle Maira Begista, Stora Godmin. Mi ippmaskile däpa, Hovan. Här är den ju. Da vi åpnet kisten for 3 dager siden, så var den forsvunnet. Kan vi ha sett så feil? Det her er jo pinlig, det her. Men det er jo saken for så vidt løst, da. Hva betyr kan jeg få ta den? Ja. Hva betyr de tegnene på krukken der? Det er det ingen som vet. Ja, vi tror at det er et gammelt utdødd samespråk som skal ha eksistert på Atlantis tid. Og legenden forteller at Irka er nøkkelen til en slags skatt som skal ha eksistert i Atlantis. Rom, skal vi prøve liselaserleseren på den, eller? Liserblaserleser, hva er det for noe? Det er en laserleser vi liser, og som vi har programmert inn en masse gamle urspråk på. Så kanskje vi kan finne ut noe om disse tegnene? Ukjent språk? Hvorfor i verden står det ukjent språk på krukken da? Nei, det står ikke ukjent språk på krukken. Det betyr bare at språket på krukken er ukjent for liselaserleseren. Ja, men det må du vel kunne gå an å finne ut av hvis vi bare tar... Nei, vent da, jeg skal bare se... Nei! Nei og nei! Nå har brødrene gjort det igjen. Må samenes vårfest avlyses en gang for alle.
blir det 7 år uten regn, eventuelt snø, eventuelt elg, og vil samene betale hjemreisen for brødrene nå når de har ødelagt krukken? Eller blir det simpelthen kjeppjaget hjem? Og blir det da i det hele tatt flere episoder av Brødrene Dal og Legenden om Atlantis? Dette og mer til vil bli avgjort på neste møte i Kringkastingsrådet. Følg med! Slik sluttet forrige episode. Nei! Ja, nå er det ikke mye om å gjøre. Nå er det bare bunnen igjen. Ja, nå ser den faktisk nesten ut som ny. Her kommer bunnen, Gaus. Ja. Vent litt. Det står skrevet noe nede her. Det er noe tegn her. Og det er ikke tegn som ligner på de tegnene der. Jeg synes det ser kinesisk ut, ja. Vent litt nå. Jeg sjekker med liselaseren her. Hold opp. Gutter, det er kinesisk. Hva? Det står «Made in Hong Kong». Hva for noe? Vår hellige krukke lagd i Hong Kong? Nei, nei, det må være feil. Det står her. Gutter, denne krukken er selvfølgelig falsk. Tyven har plassert en falsk krukke i kisten for å skjule tyveri av den ekte. Hvem kan ha stjålt den ekte? Nei, gutter, det her fatter jeg ikke. Det er jo bare oss tre i samerådet som vet hvordan oppbevares. Men hvem kan ha interesse av å stjele denne krukken da? Ja, for oss samer så har den jo egentlig bare rent symbolsk verdi. Men, ja, det er jo klart, for andre kan være verdifull. På grunn av alle de diamantene og edelstenene den er dekorert med. Mm. Ja, dette blir ikke lett. Hvor skal vi begynne? Jeg håper at dere kan hjelpe oss med å finne den til den store vårfesten. Ja. Skal vi begynne da, gutter? Ja. Dere kan jo begynne å snakke med nevøen min, han Mikkel. Han er godt kjent rundt her. Nei, men hvor er han blitt av nå, da? Mikkel! Mikkel! Galle gær til en tattjan. At du går om en ordne dutten i den parko. Det er dom færtere tæs. Nei, mun katt tæs peros. Inha mun at sin palka i den parko oktas. Og nu kan dere prate med han Mikkel. Og lykke til. Takk, takk, takk. Ja, Mikkel. Du har ikke tilfelligvis sett noen mistenkelige fremmede rundt her i det siste, du da? Jo, det har jeg faktisk. Har du det? Hvem da? Dokker. Dokker? Har du sett noen fremmede mistenkelige dokker her? Ja, dokker tre. Mistenkelige fremmede tre dokker? Ja, gutter, jeg tror han mener, oss tre. Altså, Mikkel, vi er jo ikke mistenkelige fremmede. Vi er jo seriens helter, vi. Det sier de alle. Ja, men altså, har du sett noen andre enn oss? Nei, ingen andre utom dere. Hm. Må vi prøve å finne et spor da, eller sånn? Ja. Gutter, jeg har funnet et spor her! Var ikke det brummen? Kom igjen, gutter, fort! Jeg har funnet et spor her! Se! Det der? Det er jo et helt vanlig fotspor, det. Det er jo hundrevis av sånne rundt her. Men det er noe eget mystisk ved dette sporet her. Aha. Følg med! Hallo! Det mystiske, det betyr bare at han som laget sporet bruker ekkosko, ikke sant? Mm. Ja, vel. Hva var det? Større, ass. Men, gutter, altså, dette går ikke. La oss stoppe og finne ut hva vi har å gå på. Det eneste er vel egentlig den falske krukken som er laget i Hongkong? Ja, men hør en ting. Hvis den falske krukken ble laget i Hongkong, da må jo vedkommende som laget den krukken ha sett originalen. Men la oss dra til Hongkong, da. Ja, visst. Ja, men det er jo ikke sikkert originalen er der mer nå. Ja, men har du noe bedre i det, eller? Det er jo eneste sporet vi har å gå etter, det. Ja, det eneste jeg tenkte på at det blir veldig dyrt. Jeg tror ikke vi har råd til tre billetter til Hongkong. Ok, gutter. Jeg tar et hint. Det er greit. Dere drar til Hongkong. Jeg var jo tross alt der i fjor. Så kan heller jeg være rundt i distriktet her og snuse litt, ok?
Glimrende idé. Ja, fint, da gjør vi det. Gevs. Honk over glemmeren, vet du. Ja, ja, selvfølgelig. Nei, prøv den. Snus i glemmeren. Det var det, men. Slapp av, Gaus. Det var ikke noe vanlig hai. Det var bare en kinesisk bløtbø. En kinesisk bløtbø? Ja, en Shanghai. Kom, her du kan. Ja, der er Carl Lundrød. Der er Hong Kong. Kom ut. Kanskje mange av dere som lurer på hvorfor brødrenes klær nå ikke gjennomvåte. Det kommer ganske enkelt av at klærne deres selvfølgelig tørket på vei ned gjennom luften. Krukkebaker i en by på mange millioner mennesker. Prøver med kart i hvert fall. Ja. Brødrene var bekymret. Hvordan i all verden skulle de finne sin krukkemaker i en by med mange millioner mennesker, hvorav mange millioner sikkert var krukkemakere? Hvis det noen av seerne som har et tips, så ta kontakt umiddelbart. Hallo, hallo. Hva? Mm. Er dere Blødrenedal? Ja. Er det det? Ja. Det telefon til dere. Ja.
Inni den. Akkurat peiling. Hallo? Hei, hei. Hæ? Jeg heter Berit og ringer fra Norge. Ja. Jeg sitter og ser på dere nå. Altså, etter at pappas firma gikk konkurs, og 4000 mistet jobben på dagen, ja. Så sa pappa at de måtte forte oss og ta et par års ferie i Hongkong. Derfor tror jeg at den krokkebutikken dere leter etter ligger i Pingpong-gaten 4. Akkurat. Jeg tror forresten det var noe med momsen også. Du, din drittunge! Hallo? Nei, men de, å, hallo, de må ikke... Ja, det blir lagt på her. Takk for lånet. Hvem var det? Vi fikk adressen til krokkemakeren. Hva? Pinghonggata 4. Pinghonggata 4? Ja. Hvordan kan det være, tror du? Unnskyld, du kan ikke si oss veien til Pinghonggata 4? Pinghonggata! Ja? Ja. Ja. Det er utenfor kalt hel. Hvor går det da? Da går det bare rett frem til høyre, og tilbake igjen, fremover før du tar til venstre. Så vi ringer ut kvartalet, og tilbake der, opp igjen, og så nedover til høyre. Da er det i Pingpong-gata. Ja, nå er bortover her, da. Trorums! Der er en høy til! Gudslov, det var bare en bolighai. Det er en Pingpong-gata her, jo. Da må vel krokkebutikken være her også. Der er den! Ja, det stemmer det. Nummer 4. Vi er Brødrene Dahl. Aha! Vel så god, sitt. Takk. Bare sitt ned. Det var Bødlene Dahl, var det det? Nei, Brødrene med R. Beklagel. Jeg kan ikke si L. Beklagel. Jo, det kan du vel. Du sa det jo akkurat nå. Ja. Sa jeg L? L, L, L. Utrolig! Fantastisk! Det har jeg ikke klart før! Hulla! Hulla! Hell, hell. Du vet ikke tilfeldigvis hva denne krukken er? Klokken, den er 6:55. Nei, ikke klokken. Krukken. Klukken! Klukken! Det blikk! La meg se. Denne klukken her. Aha! Den er fra Hongkong! Ja, det vet vi for så vidt, men vi lurte på om du visste hvor i Hongkong den var lavet. Hvor i Hongkong? Ja. På baklommet. I baklommet? Nei, og i bakrommet? Ja. I bakrommet her? Nei, på baklommet der. Hvor der da? Jeg skal vise deg. Jeg viser deg. Her er klokken laget. I Norge? Jeg trodde det var i Hongkong, jeg. Hongkong, Norge. Restaurant Hongkong, Sykkelven, Norge. Der er klokken laget. De har forresten flyktelig god mat, den. Nei, forresten. Den er ikke så veldig god, det er den ikke. Kan dere holde på en hemmelighet? Ja. Har dere hørt om biff, chop, suey? Ja, sånn kinamat. Akkurat. Følg med her. Chop suey. Suey, suey, suey. Kom. Chop suey. Suey. Chop. Ikke bra. Som jeg sa, ikke særlig god mat på restaurant Hong Kong i Sykkylven. Nei, det er akkurat. Vel. Takk for hjelpen likevel. Bare en drøm. Prøv den, du. Mm.
balandle bollelle. Sykkelven, da må vi tilbake til Norge da, jo. Da har vi råd til det, da. Ja, vi har jo returbillettene. Men flyet vårt stopper jo ikke i Hongkong. Da, altså, en ting er jo også å komme ned, men jeg mener... Nei, skjønner hva du mener. Nei, vi får vel... Kanskje vi skulle haike eller noe sånt? Haike til Norge? Hallo? El dele blødmennedal? Ja, hva vet du det? Ikke noen sak. Jeg kjenner dele igjen fordi datteren min har sett dele på TV. El dele noe problemer? Ja, vi hadde tenkt å spille hjem til Norge. Vi tenkte å haike. Vi kan ikke få sitte på med deg et lite stykke. Ja, men det ikke noe problem. Bare hopp inn. Supert! Takk. Tusen takk for at vi fikk sitte på så langt. Ja, det gjorde ingenting. Det var lykke stole om veien. Lest du lang Hong Kong? Da må du være her. Som driver denne restauranten, eller? Ja, det stemmer. Men hva gjør vi i Hong Kong da? Jeg bor i Hong Kong, og jeg arbeider her. Jeg pendler. Pendler fra Hong Kong? Ja. Reiser du frem og tilbake hver dag også? Hver dag. Det blir ikke det veldig langt da? Jo, det langt, men det hender at jeg bryter fartsgrensene, og så tar jeg fly på mandager. Du tar fly på mandager, ja? Nei, ikke fly. Jeg tar fly. Fly? Glodag. Åh, oh, ja, glodag, ja, klart. Ja. Skal det vel noe å spise? Ja, men dagens lett, hva det? Dagens lett, det kjøpsøy! Ja, da skal jeg ha... Ja, nei. Men... Ja, riktig. Ja. Skal vi se. Det vi lurte på her, ja. Det var... Har du sett eller vært borte denne her noen gang? Den har jeg aldri sett. Nei, vel? Dessuten har jeg taushetsplikt. Mm. Og beklager, Leve. Og forresten så er det plutselig... Stengt her nå. Takk for i dag. Ja, men vi fikk høre at det var laget her, ja. Jeg beklager. Jeg må komme meg tilbake til Hongkong for ettermiddag, søsje Settelin. God natt. Takk for i dag. Og velkommen tilbake. Nei, forresten, ikke velkommen tilbake. Bare god natt. Ut! Dere må ut. Det er stengt. Vi må stenge. Takk for i dag. Hallo? Det er stengt her. Ja, det er plutselig stengt. Vel, venner, kom med. Følg. Ut! Takk for i dag. Her er det noen muffins, altså. Mm. Du husker hva han kineser i Hongkong sa? Skal vi ta oss en titt rundt huset her? Ja. Hongkong copy? Vi kopierer alt. Papirer, malerier, pass og klukkel. Krukkel, krukker! Hva er nå dette? Er det samme samen som i begynnelsen av episoden, altså Mikkel Rev? Eller kan det være Lisa gikk til skolen? Eller Tuppen og Lillemor? Eller Nøtti Liten satt i toppen av et tre? Eller kanskje det ikke er en barnesang i det hele tatt, men tvert imot en brukbilhandel? Hvem vet? Bare jeg, for jeg har nemlig lest manuskriptet. Men jeg har en ukes tesisplikt, nemlig helt til neste episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis. Følg med!
Her er klokken laget. Det siste vi husker er at sporet har ført dem til en mystisk Kina-restaurant på Sykkylven, der innehaveren får pengen av en mystisk same. Kan det være samme samen som i forrige episode satt utenfor samenes rådstelt? Følg etter en venn. Men hvordan? Sykkel. Sykkel? Ja, det må jo finnes en sykkel her. Vi jo på Sykkylven. Her en som ikke låst. Nei. Ok, mynt eller kron? Kron. Nei, vi har ikke tid til dette, Flott. Sykkel du, jeg sakker i går, jeg har suklet så mye sist jeg sa. Farta! Bruk girene! Ja, det kan du si det der! 40 stykker her, tror jeg, minst! Det jo livsfarlig! Det skulle ikke vært lov å snakke telefon mens man kjører bil! Sånn, er det de karen som er ute og lyfter seg? Og hvor fort kjørte vi her nå? 210. Ja, og hvor fort er det lov til å kjøre her? 60. Hvor mange var vi på sykkelen? To. Hvor mange er det lov til å være på en sykkel? En. Er du sikker på det? Ja. Da må du bestemme deg, helt sikre. Ja. Jaha. Hva sier dommeren? Fantastisk! Jeg har svart riktig på alle spørsmålene. Ja, så. Og ikke nok med det. La deres lokale kjøpmann på hjørnet der dere bor, så får dere gratis longemos i to år. Og fra Norsk Jernverk får dere vekt deres vaffeljern. Og fra Mercedes-importøren får dere ikke en lekke sportsbil med ABS-bremser, firehjulstrekk, servostyring og airbag. Gratulerer! Men, var ikke det vennen til Mikkel? Vi må sykle så fort at vi ikke har merket at vi har passert den. Rummen, du her? Roms, du her? Taus, du her? Brødrene Dahl, vi her? Riktig, Brødrene Dahl, de her. Fortelleren, du her? Både ja og nei. På den ene siden er jeg for så vidt her for å fortelle. På den andre siden er jeg egentlig i fortellestudio i NRK i Oslo. Så
som ligger i andre etasje til venstre for heisen. Du bare går rett gjennom korridoren, tar først til høyre og til... Å, det blåser det. Bare spør etter meg i resepsjonen, så kommer jeg og henter dere. Hysj! Hva var det? Sjåføren er kommet tilbake. Må unnskyld, jeg forstår. Altså, Gauss og Roms fortalte raskt Brummen hva de hadde opplevd. Nei, altså, vi fikk jo da reise da til Oslo, og så fikk vi da... Så fikk vi bare til tredje klasse, og det var jo... Hvorfor ikke faller vi måtte hoppe ned uten bare svømmet? Og så var det Brummens tur. Ok, det betyr altså at den falske krukken ikke er laget i byen Hongkong, men på bakrommet restaurant Hongkong i Sykkylven. Ikke sant? Ja. For kan det da bety at den kinesiske innehaveren, at han har stjålet den ekte krukken? Nei, for det var jo en kopisentral i bakrommet på restauranten der. Og kineserne har sikkert bare kopiert den ekte krukken på oppdrag fra tyvene, så har tyvene plassert den falske krukken hos samerådet, slik at ikke tyveriet skal oppdages. Men vi er jo like langt når det gjelder hvem tyvene er. For det var jo bare samerådet som visste hvor krukken var oppbevart. Du oppdager ikke noe mer, du da, Brummen. Jeg beklager. Først nå var det Brummens tur. Mange takk. Altså, da dere dro til Hongkong, så tenkte jeg at... Nei, slapp, gutter. Det er bare filmtriks. Det er noe man bruker for å fortelle noe som har skjedd før. Altså, da dere dro til Hongkong, så bestemte jeg meg for å snuse litt rundt i lokalmiljøet. Nei, på Stenhausa, hva er det snus etter? Nei, jeg bare mistet kontaktlinsene mine, skjønner du. Åhåhå, ja, det kan være vanskelig å finne her. Aha, der fant jeg den. Der har vi den. Ja, og så må vi oppfordre publikum. Oi, hva er det som foregår her? Gud, det er landskamp. En landskamp i fotball? Hva gjelder? Nei, jeg mener i snøball. Nei, det er lasso kast. Ja, ja, mellom Finnmark og Texas. Lasso-landskamp fra Finnmark og Texas? Ja, ja, ja. Går han å komme inn og se? Ja, ja, det er flott. Jeg koster penger. 50 kroner. Uff, og jeg som ga bort de siste pengene til brødrene mine har ikke noen penger, jeg. Det er ikke mulig. Han slapp jo inn. Ja, men han er deltaker, han. Han meldte. Han er deltaker, ja, akkurat. Han tok med Maxi. Ja. Og da kan jeg ønske oss hjelp velkommen til den årlige lassolandskampen mellom Texas og Finnmark. Vi har et fantastisk publikum her i dag, og her kommer de første reinsdyrene, og da er vi i gang. Amerikanerne har som vanlig med seg sin heiagjeng helt fra Texas. Og som vi vet så går konkurransen av altså landskampen ut på å fange inn reinen og få han under kontroll så fort som mulig. Ja, som dere hører så har samene også en heiagjeng som kommer helt fra, som kommer herfra. Og han Per Hetta Gynt åpner med et venstre underarmsleng, ikke helt vellykka kanskje, og her forsøker han Clint Hollywood på en Texas Nå, hvordan går det i landskampen her? Å, hei! Jo, nå er det jo fryktelig spennende. Nei, det er hva han skal gjøre dette, men han får ikke si på det. Ja, nå må jeg et viktig møte. Jeg har ikke tid til dette her. Men det er klart du skal være med.
Du må jo vise etter tak i det. Jeg skal heie på deg. Ja, hei på deg. Nei, jeg skal heie på deg. Hei på meg. Ja. Jeg gjentar nummer 8 fra Texas. Kom igjen, det er din tur. Lift opp blokk på nummer 8. Ja, der kommer han. Den regnen nummer 8 skal fange er innmærkt med oss. Har liksom mest innsynlig førerregn importert fra Klimneskjermi i Finland, nemlig han Ferdinand Finne. Oysan, der var han i sitt uheldig, men han skal få et nytt forsøk. Nummer 8 er ferdig. Helt ferdig, faktisk. Og dermed endte altså landskampen 5-4 til Finnmark. Og nå til den individuelle premieutdelingen. Nummer 1 blir han Bjørn Hetta Gauk fra Finnmark. Og du får 200 kilo reiser skinnboller i kvitsaus fra Alta Altano Hermetikkfabrikk med Frue AS. Nummer 2 ble han Bifala Bull fra Texas, som får 5 blomster og 2 fest fra Finnmark Blomsterfest og Sønn og Ko. Og nummer 3 ble han Gaupetta Bjørn, også fra Finnmark, som får et parti innleggsåla fra Masin Mel og Sandalfabrikk. Gratulerer! Ja, så har vi funnet ut at vi vil gi en trøstepremie til han som ble aller, aller sist. Nemlig han Brømmen Hoppalongdal fra Texas Oslo 2. Og premien er en middag hjemme hos Holita Tavle. Og til slutt vil vi gratulere vinneren og si takk for i dag. Det var jeg som foreslo premien din. Jeg syntes så synd på deg. Der har vi den hersensprenginga igjen. Ja, du, den har jeg altså hørt før. Hva er det for noe? Det er et firma sørifra som har fått tillatelse av kommunen til å drive med noe forskning her oppe. Forskning? Hva slags forskning da? Nei, det vet jeg ikke. Men de driver og sprenger til alle døgnets tider. Regnen blir urolig, og vi får ikke sove om natta. Du, Lita, du har ikke tilfeldigvis hørt om Irka? Du mener samenes hellige krukke fra Atlantis? Ja, nettopp. Har du sett den? Ja, det er mange ganger. Den tas jo frem hvert år på den årlige vårfesten. Ja, hvis du er her på den tiden, så kan du jo bli med på festen. Vi kan jo gå i lag, du og jeg. Ha Mikkel. Mikkel? Ja, Mikkel Ræv. Han jobber på Samerådet. Du traff han vel utenfor der. Vi skulle ha forlovet oss. Ha Mikkel og jeg. Men så fikk han økonomiske problemer. Han ble så forandret. Så rar, liksom. Så nå vet jeg ikke helt hva som skjer. Hun sa ikke noe mer, da. Nei, Jul. Sa hun noe mer, eller? Nei, jo, det var ikke noe viktig. Ut med språket, Brummen. Vi vet hun sa noe mer. Ja, si det. Si hva hun sa da, Brummen. Kom igjen da, Brummen. Ja. Må jeg det? Ja. Men det var ikke noe å henges opp i. Var det ikke det? Henges opp i? Du, Brummen. Kan jeg få ta en liten titt på snurrebassen din? På snurrebassen min? Ja, den du har på høyet. Og propellen? Ja, propellen, ja. Det er det dere kaller den.
Takk for nydelig mat, Lita. Takk for en kjempehyggelig prat. Bare hyggelig. Bare stikk innom når du har lyst. Nei, jeg får nesten finne meg et sted for natten, ja. Er det et hotell i nærheten? Du kan jo prøve hotellet der borte. Ja. Taxi! Unnskyld. Oh, unnskyld, jeg var holdt på med... Hva jeg kan hjelpe deg med? Har du et ledig rom for natten? Kvitt eller dobbelt? Jeg mener enkelt eller dobbelt? Enkelt rom? Enkelt rom, et øyeblikk. Skal vi se her. Ja, nå var du sannelig heldig. Vi hadde tilfeldigvis ett ledig enkelt rom igjen. Fint. Det er nummer 214. 214, ja. Hvor mange rom har dere egentlig her, da? Jeg har bare ett. Det er 214. Vær så god. Takk. Hvor er det rommet igjen? Det er... det der borte. Det. Tola, jeg legger Ergan. Hva sa de? Rommet ditt er ferdig. God natt. Ja, takk. Brumund fikk ikke sove den kvelden. Det var så mye å tenke på. Blant annet lurte han på om det gikk bra med Gaus og Roms i Hongkong. Jo da, her er alt bare bra, Brumund. Alt i orden. Fenomenalt, topp, bare fortsett. Hei, hei, Brumund. Ja, vi skulle veldig gjerne ha et rom. Ja, men altså, vi er fri for rom, altså. Vi er helt fullt her nå. Har du ikke rom? Vi har reist helt fra Asker og Bærum. Helt opp her. Dere må bestille på oss. Kunne bestille selv alt det er. Herre, gjør det. TV-rommet? Vi har ikke TV, vi har ikke rom engang. Nei, jeg er sulten på senga. Beklager, det er helt fullt her. Vi er fri for rom. Unnskyld. Jeg stikker og trekker litt frisk luft. Her er nøkkelen. Ja, altså, dere, vi er fri for rom. Dere må bestille rom på forhånd. Skal dere ha et øyeblikk? Nei, men... Nå var dere forbasket heldige. Vi har faktisk et ledig dobbeltrom allikevel. Det er rom nummer 214. Ja, men det var 8000. Verden er det som går av Brummen. Og hvorfor blir han stående helt stiv med det måpende uttrykket i ansiktet? Kan han A. plutselig ha frosset ihjel? Eller B. fått stivkrampe? Eller C. blitt overrasket over å ha truffet noen han ikke ventet å treffe her midt på vidda? For eksempel Madonna, eller Max Mekker, eller Paven? Eller er det bare D. nok en fiffig måte å avslutte enda en episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis på? Skriv inn og kom med ditt forslag til løsning. Og husk å merke konvolutten. Husk å merke konvolutten. Det siste vi husker fra forrige episode er dette. Jossegutt, sier du ikke at det er adgang forbudt av? Hva er det du driver og snuser etter? Patsjef! Jeg er bare forkjølet, ja. Å ja, men da er det helt i orden.
Men hva er det egentlig som foregår her inne? Det har ikke du noe med. Har ikke jeg noe med det? Jo, du har noe med det. Er det du som ikke har noe med det, da? Nei! Ja, vel. Jeg trodde du hadde noe med det å gjøre. Nei, altså, det er ikke du som ikke har noe med det å gjøre. Og det er ikke meg som ikke har noe med det å gjøre. Det er han! Det er han som har noe med det å gjøre. Er det han som har noe med det å gjøre? Akkurat. Ja, da, kan vi få komme inn her da, tror du? Ja, er det mulig? Ja, men det har ikke jeg noe med å gjøre. Har ikke du noe med det å gjøre heller? Nei. Hvem er det som har noe med det å gjøre da? Hallo, Karu. Det er meg som har med alt å gjøre her, ikke sant? Selvfølgelig, sjef. Hva gjelder det nå da? Ja, det er en kar som vil inn her, men så er det ingen av oss som har noe med det å gjøre. Nei, i hvert fall ingen av oss. Nei. Og du har jo sagt at de ikke skal slippe inn noen som ikke har noe med det å gjøre. Nei. Ja, hold nå kjeft da. Selvfølgelig skal han slippe inn. Ikke noe tro at vi er noe skjule her. Tvert imot. Her er alt åpent og fritt frem. Bare la han slippe inn. Jeg skal personlig ta meg av ham. Greit, sjef. Ja, da kan du bare gå inn, du. Ja, takk. Det er fint. Nei, det er ikke du som skal gå inn, da. Det er du som skal gå inn, da. Nei, det er ikke du som skal gå inn. Det er ikke meg som skal gå inn. Nei, det er ikke meg som skal gå inn. Men hvis det ikke er deg som skal gå inn. Og det ikke er meg som skal gå inn. Ja, hvem? Da. Altså, den var verre. Ja, traff du han, Kjøben, eller? Ja da, ja da. Jeg venter på at det er noen muffins med han, altså. Ja, ja, jeg kommer dit nå. Altså, jeg gikk også sånn bak. Ja, er det kommet noen telefoner til meg mens jeg var borte? Ja, det har kommet to stykker der. Mm-hmm. Det var fint. Ja, bare sitt i blommen. Sitt der. Ja, ja. Jeg er altså direktør Ernst Muffens i Muldvarp & Co. Et firma i Kjempevarp-gruppen. Hva er det du lurer på da, Brummen? Men altså, jeg bare gikk forbi her, og så hørte jeg noen eksplosjoner, og jeg lurte på om det hadde skjedd en ulykke her. Nei. Vi bare driver med det som kalles snøforskning, forstår du? Ja. Akkurat, men må dere sprenge for det, da? Ja, fordi fordi blant annet så driver vi og forsker på snøen som falt i fjor. Og da må vi jo litt lenger ned i snøen, selvfølgelig, så da må vi sprenge. Men vi driver selvfølgelig ikke med noe som ikke tåler dagens lys her. Men det gjør vi ikke. Så her er alt åpent og fritt frem. Smekken din også, forresten. Nei, har du sett? Den også, ja. Det kan du se. Men hvorfor er du egentlig så interessert i det vi driver med her, Brummen? Det er fordi jeg er interessert i snø. Snø? Ja. Ja, men det er akkurat det vi driver med, Brummen. Jeg er interessert i snø, det er det vi driver med. Nå skal du se. Her har jeg to snøballer. Den ene er fremstilt av snøen som falt i fjor, den andre av snøen som falt i år. Følg med nå. Følger du med? Nå, hva synes du? Ja, jeg skjønner ikke helt hva du mener. Ja, men så du ikke at begge to traff gulvet nøyaktig samtidig? Jo, men hva så? Hørte du ikke hva jeg sa? Den ene er lavet av snøen som falt i fjor, den andre av snøen som falt i år. Ett års mellomrom, likevel falt de helt samtidig. Jeg mener, her nærmer vi oss virkelig grensen for den menneskelige fatteevne, Brummen. Gjør det. Jeg kan ta noe enklere. Nå skal du se noe morsomt. Her har vi en snøball og en linje. Legger den her, snøballen der. Hva sier du? Det skjer jo ingenting, jo. Nei, nettopp! Det kan jo ikke skje noe uten videre. Men du kjenner kanskje det gamle uttrykket kraft ganger arm? Ja, man må tilføre kraft, og det skal jeg gjøre nå, følge. Sjef, professor Ugrist gir av... Og det er jo akkurat dette, Brummen, som gjør vår snøforskning så utrolig utfordrende og interessant. Ja, Birger, hva er det for noe? Ja, altså, han professor Ugrist, han sier at han har ikke klart å løse koden denne, så han må ha en dag mer arbeid. Nei, fyleren! Dobbelfyleren! Dobbelfyleren uten styrmann! Dette ville jeg selvfølgelig egentlig brukt mye sterkere banneord, men siden dette er en barneserie, så må jeg altså nøye meg med dobbeltfilleren uten styrmann. Ja, Brummen, du skjønner selvfølgelig at jeg blir litt opptatt nå. Jeg beklager. Jeg blir litt opptatt, dessverre. Noe som haster her. Ja, hallo? Ja, det er meg. Du må komme hit med en gang. Fort! Og når jeg sier raskt, så mener jeg øyeblikkelig. Er det greit?
Ja, ha det bra, Brumund. Hei, hei, hei. Det er ikke mulig å få ta en liten titt ut i den bygningen der hvor dere driver og sprenger? Ja, nei du, Brumund, du skjønner, når de driver og sprenger der ute, så er det livsfarlig. Ingen har adgang der da. Ikke jeg engang. Ja, men får dere ikke noen klage fra lokalbefolkningen da? Tenk på, reinsdyrene må da bli urolig, og folk mister jo nattesøvnen. Ja, Brumund, på vei. Du skjønner vel det, Brumund, at vi kan jo ikke ta hensyn til en liten minoritetsgruppe som samene, når vår snøforskning gavner hele verden. Du skjønner vel det? Og du kjenner vel det gamle uttrykket, man kan ikke knuse egg uten å lave omelett. Ja, mine assistenter viser deg veien ut, Brumund. Ja. Døra er der. Ja. Og du, Brumund, du husker ingenting å skjule. Ingenting. Birgit, du er alvor. Ja, Mikkel, da vet du hva du har å gjøre. Her har vi pengene. Og husk, oppdraget er superhemmelig. Så, kom deg og går nå. Og Mikkel? Hold opp å være så innmari barnslige. Få bladet mitt tilbake. Altså, før du drar fra sted, så må du jo komme dit. Hva mener du med det? Ja, så du kan ikke dra fra sted uten at du har kommet dit først. Ja, hvis du kom før, så. Ja, men da har du tilfellet dratt før også, og da må du komme en gang til, da. Jaså? Ja, altså, du kan ikke komme en gang og dra to ganger. Hvem var det, forresten? Jeg vet ikke, men han kom i stad. Å, ja, nå skjønner jeg. Han kom i stad, og nå drar han, ja. Riktig. Akkurat, ja. Men han har jo vært her før. Ja, men han har dratt før også, han. Ah. En gang dro han to ganger. Uten å komme en gang? Ja, men da tror jeg han overnatta. Så sånn havnet jeg også her i bilen. Men har du funnet ut hva Mikkel Rev skulle på sykkelbundet gjøre, eller? Altså, vi så jo bare at han ga noen penger til han der kineseren. Nei, det eneste jeg så var at han lastet inn noe bak i bilen her. Ja, der, der, der. Her, se. Inni her. Hva er det for noe? Få se. Kinamat? Reiser han helt fra Finnmark til sykkelbund for å kjøpe kinamat? Da blir han jo kald, jo. Apropos mat. Jeg er skrubbsulten, jeg, dere. Er dere klar at vi ikke har spist på flere episoder? Kan vi ikke ta litt? Nei, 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 alvorlig talt. Det går ikke an å spise andres mat. Jo, nei, nei, altså, nei. Okay, okay. Vi spør seg gjerne. Ja. Vi laver en folkeavstemning. Ja, men bare rådgivende, altså. Ja, okay. Ja, ok. De av dere som ikke syns vi skal smake på maten, de slår av TV-en. De som unner oss en liten matbit, de fortsetter å se. Ok, gutter. Alle de som fortsetter å se nå, de er for at vi skal ta en liten matbit. Altså 100% for. Wow. Ja, ok. Vårruller, det beste jeg vet. Ja, nemlig. Dette var da. Ja, men penger! I min nå, penger, 1000-lappen. Har han kjøpt penger? Det går ikke an å kjøpe penger, vel? Penger er noe man veksler, det. Nå skjønner jeg.
Husker du det skiltet som stod på døren på Kina-restauranten på bakdøra der? De kopiel, papil, klokkel, penger, penger, penger. Det er falske penger. Ja, nå skjønner jeg hvorfor han reiser her til Sykkylven for å kjøpe kinamat, ja. Nemlig. Hysj, farsken. Vi stopper. Hvor i all verden er vi nå? Aner ikke. Gutter, bensinmåleren står på null. Han må ha sluppet opp for bensin. Vi får følge etter Mikkel, da. Han vet sikkert hvor det er folken. Men vi vet jo ikke hvilken retning Mikkel har gått. Og nå begynner det å mørkne også. Vi kan jo gå oss vill. Jeg foreslår at vi slår opp teltet og drar videre i morgen. Vi kan slå opp teltet der borte. Se på det kjernet. Der ser det koselig ut. Ja, kom igjen. Pizza, gutter. Her er et fanget ved til peisen. Hvor har du vært henne? Jeg har vært litt utenfor her og fanget ved. Ved teltet her. Rett ved, altså? Nei, nei, bøyd også. Ikke ligge på noe mer nå, for nå er det varmt nok som det er her. Plass her, vel? Ja. Brumund, kom inn da, før pizzaen blir kald. Hvem i all verden er det som har satt termostaten på 104 grader? Jeg holdt på å svie meg både i det andre her, jo. Er det noen som skal ha flatbrød, eller? Er det nybakt, eller? Ja. Nei, det vil jeg ikke ha. Nei, takk. Takk. Smaker fisk. Nydelig kjøtt. Ja. Begge dere. Men dere, i morgen må vi se og prøve å komme oss frem til folk, altså. Altså, må vi finne ut litt mer om han der Mikkel Rev. Jeg er sikker på at han har noen svin på skogen, altså. For ikke å si ugler i mosen. For ikke å si rev bak øret. Ja, nå sa du det, altså. Hva da? Rev bak øret. Jeg skulle ikke si det, eller? Det var du som sa at du ikke skulle si rev bak øret. Ja. Ja, men i hvert fall så er jeg sikker på at Mikkel må ha noe med den forsvunne krukken å gjøre. Ja. På en eller annen måte. Men vi kan jo ikke bevise det. Ja, det er det som er problemet. Vent litt, gutter. Husker dere jeg fortalte dere om de mystiske skrifttegnene på tavlen på kontoret til direktør Muffens? Ikke sant? Disse skrifttegnene her på Irka er påfallende like. Da kan det jo være noe muffins med muffins. Ja, det skulle ikke forundre om det er noe Mikkel med Mikkel også. Han var jo nemlig også der. Og han var i restaurant Hong Kong, ja. Hvor den falske krukken sannsynligvis var lavet. Men gutter, kan vi ikke ta resten av det i morgen da? Jeg begynner å bli litt trøtt etter alt dette maset. Ja. Ja. Det jeg går opp og legger meg litt, ja. God natt. Brumund, hva med oppvasken da? Det er din tur i dag. Ja, det er ikke noe mase, men det vil jeg bare trykke på en knapp. Den fyren går alltid og legger seg når det tåler seg opp, altså. Typisk. Lurer på om det er noe på TV i dag, jeg. Nei, jeg tror jeg går opp og legger meg. Hold da. Roms, hva med oppvasken da? Det er ikke noe mase med Devil, det er bare å trykke på en knapp. Det er typisk, den fyren går også alltid og legger seg når det tåler seg opp. Men jeg tar den i hvert fall ikke. Nå har siste mann sovnet. Kom igjen, folkens! Kom
igjen da. Ikke vær feig, det deilig vann. Nei! Jo, men jeg kan ikke svømme. Jeg redd for å drukne. Tullebok, du drukna jo for lenge siden. Åja, det sant. Det hadde jeg glemt. Her i vann. Ikke sprut, sier jeg. Sprut! Hva skal jeg gjøre med skjøtet ditt? La oss komme oss opp I bastua igjen, gutter. Jeg holder på å frysse hjel. Kom igjen, da. Slutt å tøyse, du. Du frøs hjel for lenge siden, du. Nei, jeg ikke kila, gutter. Jeg tror jeg meg hjel. Ikke tølle. Du ror deg hjel for lenge siden, du. Hallo? Klokka 7:30. Gutter, klokka 7:30. Tore oppslag I Dagsnytt 2030. Norske sykehus bryter reglene for bruk og lagring av medisiner. Arbeiderpartiet vil stoppe stansinga I NRK. Politiet har avslørt millionsvindel med mobiltelefoner, og vi skal høre at det resultat for Torbjørn Berntsen, som I Moskva for å snakke. Hei. Står det noe I avisen da? Nei da, ingenting. Som vanlig. Jeg stikker ned og trekker garnet, jeg ser om vi får oss noe frokost. Mm-hmm. Verden betyr latam. Kan det være en ny frokostblanding for ham som så lat og står sent opp om morgenen? Eller det simpelt den selveste Atlantis? Men I så fall det vel på river av ruskende feil sted, og dessuten rev ruv raskende feil skrevet. Svaret på dette får vi bare dersom vi får tak I en språkkonsulent innen neste episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis! Gutter! Det siste vi husker fra forrige episode at brødrene fant noe mystisk I et kjern. Latam? Yes, ja vel. Jeg synes det ser ut som litt av en flyvinge. Ingen som kan finne på å droppe eller hive fra et helt fly et kjern, vel? Kanskje jeg forsøker på sånn forsikringsvindel? Jeg har hørt om flere som dumper både biler og båter I sjøen for å få igjen på forsikringen. Det sikkert ikke noen som har dumpet det, vet du. Det sikkert styrtet for lenge siden. Så dypt som det lå. Brømmen, prøv med Lise, laser leseren. Nå? Gutter, dere tror det ikke. Hva det for noe? Vi har funnet latam. Ja, det vet vi jo. Hva betyr latam? Hva det for noe? Hør, latam. Roald Amundsens fly styrtet I 1928 med ham. Aldri funnet. Det var den ekspedisjonen der han lette etter Umberto Nobile som styrtet med luftskib I Italia. Jøss, men det jo en sensasjon. La oss dra opp resten av garnet. Kanskje vi finner noe mer. Prøv å få noe på denne, gutter. Kom igjen, ta den der. Gutter, her det et eller annet. En svart boks.
Det er sikkert den svarte boksen. Ja, det er det jeg sa, det er den svarte boksen, men hva er det for noe? Den svarte boksen? Det er flyets ferdskriver. Det er en slags båndopptaker som registrerer alt som skjer i flyet. Tilfelle ulykker og sånt. Alle fly må ha det. Prøv å få det opp. Jeg kommer til. Jeg kommer ned. Kaker? Kaker? Det rakker noe tørt. Det er ikke rart i det. Det står best før januar 1929, står du. Vent litt. Det er noe mer der. Jøsser. Dette er Roald Amundsen. Vi flyr nå på 64 grader nordlig bredde og 12 grader østlig lengde på vei nordover mot det stedet der byen i tølket samenes sang skal ha sunket i isen. Det eneste jeg angrer på er at jeg ikke tok meg fram, for ombord der ligger nemlig kartet som samene. Hva er det som skjer? Nei, hjelp! Vi styrter! Gutter, vet dere hva dette betyr? Det må bety at det var ikke Nobile Amundsen lette etter i 28. Det må ha vært Atlantis. Oi! Hva var det han sa om det kartet? At det var ombord i fram. Altså, hvis vi finner kartet, så finner vi antageligvis Atlantis også. Visst! Ja, gutter, altså, husk han, det er først og fremst vår oppgave å finne den stjålne krukken, ikke sant? Jo, det er klart. Skal dere ha tur-returbillett? Tur-returbillett? Vi skal vel bare til fram? Ja. Men skal dere ikke tilbake? Jo. Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Tilbake, ja. Vi må finne Amundsens lugar. Det er sikkert der kartet er. Her. Jøsse, der er Fridtjof Nansens lugar, gitt. Nansen? Jeg trodde det var Amundsens skibe. Nei, det var Nansen som fikk skibet bygget. Amundsen bare lånte av han. De var litt konkurrenter og sånt. Her er det, gutter. Ja. Hallo der. Nå, hva er det som foregår her da, Karl? Ingenting. Vi bare lurte på om vi kunne komme inn i Amundsens lugar litt grann. Nei, dere kan ikke komme inn i Amundsens lugar litt grann. Hvorfor ikke det? Fordi jeg er første konversator ombord her. Første konversator? Hva gjør du da? Ja, jeg konverserer og prater med folk. Har du pratet med folk om? Jeg forteller dem at de ikke får lov til å komme inn i Amundsens lugar litt grann. Hallo, de der! De får ikke lov til å komme inn i Amundsens lugar litt grann. Filleren også? Du, første konversator, er du klar over at vi har funnet flyet Amundsen styrtet med 1928? Hva er det du sier? Hvor da? 12 grader nordlig bredde, 64 grader østlig lengde. Det er det verste jeg har hørt. Det vil si det er det beste jeg har hørt. Du har ikke sagt det til noen andre. Nei. Ikke gjør det heller. Ikke gjør det. Avisene. Tusen tipset. Sensasjon. Og så jeg. Lille meg oppi det hele. Jeg tror det ikke. Sensasjon. Hvor var det du sa vi fant det flyet, sa du? 12 grader nordlig bredde, 64 grader østlig lengde, sa jeg. Det var jo omvendt. Det var 64 grader nordlig bredde og 12 grader østlig lengde. Mm-hmm. Men er du klar over hvor du sendte han konversatoren? Nei. Kan det se midt i det indiske hav? Ja, når han ikke ville slippe oss inn i Amundsens lugar litt, så kan han bare ha det så godt. Gutter. Det er låst. Vi kommer ikke inn. Vent litt. Jeg har en idé. Jeg tenkte meg nok. Under dørmatta. Det var ikke noe svartere i gamle dager. Kom igjen. Gutter, flaggfrø? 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 Hva er det for noe? Det er sikkert sånne frø som Amundsen brukte da han plantet flagget på Sydpolen i 1911. Hør her, gutter. En livbåt, obs, tett, 8 par ski, en rattkjelke, 40 trekkhunder, trekkpapir til hundene, 4 trekkfugler, 1 trekkspill, 1 telt, solkrem, faktor 52, solbriller, helst Ray-Ban, tannpirkere og dispril.
Det må være proviantlisten fra ekspedisjonen i 1911. Nei, jeg tror ikke det, for øverst her så står det kjære julenissen, og så nederst så står det PS. Jeg har vært snill gutt i hele år, og etter det så står det enda et PS. Det har ikke Fritjof. Jøss! Gutter! Troll i eske. Eller rettere sagt, Roald Amundsen i eske. Et skinner her. Det gammelt. Selskinn dette her da. Vent litt, vent litt. Da har du tegn på baksiden. Det minner om. Se her. Se her, gutter. Se her. Se her. Ja, det ligner på tegnene på lukken. Det stemmer. De tegnene der var omtrent de samme tegnene som det var på kontoret hos Muffels. På tavla der. Det kan ikke være et gammelt kart da. Kart? Nei, du kartet til Amundsen som Amundsen snakket om. Ja. Nei, det ser ut som en pyramide, dette er jo. Nei da, jeg synes det ser ut som et sametelt, dere. Det er kart over Atlantis. Ja, bortsett fra at det kanskje bare er et halvt kart, for det ser ut som det er revet i filer her. Er det noe mer her? Nei, det er ikke noe mer her. Da finner vi ikke ut av disse tegnene hvis ikke vi får tak i en språkekspert. Ja, hvor finner vi språkeksperter ennå? Ja, hvor gjør vi det? Universitetet? Ja, da ringer vi dit. Okay. Det gjør vi. Du har en telefon som skal utenfor. Ja, kom inn. Var det mulig å få låne telefonkatalogen et øyeblikk? Jeg skulle bare mangle. Vær så god. Takk skal du ha. Holder du med de gule siden, eller? Ja, takk skal du ha. Men ja. Universitetet i Oslo. Filosofisk og Vildfakultetet. Olympisk fakultet. Institutt for grønne gummifrosker. Automatisk institutt. Tvilsomt institutt. Institutt for anvendt flisespikking. Fremdeles i tvil, kontakt, problematisk institutt på Blindern, ja. 22-24-4-4-4-4-4-4-4-4. Var det mulig å få låne en telefon et øyeblikk? Låne telefon? Vi leker ikke butikker der, vet du. Nei, jeg bare... Skal vi få en telefon, ja? Lokal eller Riks? Ja, Riks er vel dyrere enn lokal, er ikke det? Jo. Ja, da tar jeg en lokal, ja. I en lokal, ja. Mm. Sinne på ketchup? Ja, takk. Og så litt løk. Det blir 3 kroner, er det? 3 kroner? Ja. Det var pluss fastavgift også. Holder det? 150 kroner i kvartalet. Da kan du bruke den i hele kvartalet rundt her. Hva var det du skulle for noe, sa du? Nei takk, ingenting. Det var ikke noe. Glem det, bare glem det. Da tar jeg en trøll, ja. Der står det der. Mm. Ja, men hvor er det hen? Ja, det må være der da, et eller annet sted. Må du det? Kan det være her, eller gutter? Det blir det her store problematisk. Institutt. Ja, her er en pil. Her er en pil. Her har vi det. Da følger vi pilen. Ja, det stemmer, gutter. Her står det nemlig problematisk institutt. Ja, det er her, gutter. Vi har et problem. Vi går jo bare i ring, jo. Kan det være inni her, da? Det er litt lite. Gutter, jeg tror det er der oppe, ja. Der oppe? Vi får vel se om det er en språkavdeling her, vel? Ja. Brummen, hvis du kikker nedover der, så tar Roms og jeg korridoren nedover her. Ja. Ok. Ok. Alltid vært 4. Nei, altså 2 pluss 2 er det ikke uten videre 4.
Hvorfor ikke det, da? Nei, fordi to ganger to jo er fire. Ja, men kan ikke begge deler være fire, da? Nei, fordi tre pluss en, det er jo fire. Men tre ganger en, det er ikke fire. Det er tre. Ja, nettopp. Og når tre pluss en ikke er det samme som tre ganger en, da kan jo heller ikke to pluss to være det samme som to ganger to. Men fem minus en, da? Ja, det er fire. Men fem ganger en, det er ikke fire. Det er tre. Det mener fem? Nei, det er to pluss tre, det. Visste du ikke det? Jo. Men fem minus en, da? Unnskyld, dette er et problematisk institutt, er ikke det? Nei! Ja? Ja, jeg skulle til språkavdelingen. Hvor er det hen? Der! Det er der. Nei, mener du der? Nei, jeg mener der. Men professor, er det ikke MC-an? Nei, det var det jeg ikke trodde også. Men alt er jo relativt. Så MC! Ja, det er jo med sidevogn. Dette må feires! Han kom inn ei på deg! Skal det være et stykke verke altsekake? Jeg feirer nemlig min nye oppfinnelse i dag. Øst, det smaker som fisk, jo. Ja, ikke sant? Det er det som er meningen, nemlig jeg har lavt av frityrtorsk. Det er en av mine oppfinnelser. Så det er den du feirer nå, altså? Å nei. Den oppfinnelsen jeg feirer i dag, det er en mye større oppfinnelse. Det er faktisk den største oppfinnelsen siden julet. Ja, det er julet, faktisk. Julet? Men har ikke det vært oppfunnet før, da? Ja, ikke dette julet. Å nei, det er... Dette julet er den største oppfinnelsen siden det forrige julet. Se her, da. Hva sier du? Hva? Men er ikke det der litt upraktisk, da? Upraktisk er jo gærent. Tenk på alle fordelene. Tenk bare på bremseeffekten. Jeg har regnet ut at en bil som kjører i 160 km i timen vil stanse på bare 1,6 meter. Og det er bare med ett hjul. Med alle fire hjulene så vil faktisk bilen stoppe før du har bremset i det hele tatt. Ikke sant? Min mest optimistiske prognose går faktisk ut på at du ikke får ut bilen av garasjen i det hele tatt. Og tenk hvilke perspektiver som da åpner seg. Altså bare tenk på at trafikkulykkene blir borte. Personskaden er en saga blott. Forurensningen forsvinner. Og ozonlaget er reddet, for ikke å snakke om. Tenk på bilfabrikkene. Tenk hva dette vil gjøre for bilfabrikkene. De vil jo bilfabrikken. Det skulle kanskje ikke være fullt så firkantet. Hvis to av sidene for eksempel var runde, da. Så blir det jo. Ja! Kan vi prøve her, eller? Unnskyld, men... Hallo? Nekne kvad, Nellet! Hvem i all verden er nå dette? Eller for å gjøre det enklere, hvem i all verden er det ikke? Det er i hvert fall ikke høyesterettsadvokat Tor Erling Staff, for han er jo kjent for klar tale. Og det kan heller ikke være professor Kisel Kyrkjebø, for hun har ikke så mørk stemme. Og dessuten er hun ikke professor. Og det kan i hvert fall ikke være Elvis Presley, for han er død. Men hvem er det da? Følg med i neste episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis! Og det siste vi husker fra forrige episode var at Gaus og Roms var kommet inn på kontoret til en merkelig mann som snakket et aldeles ubegripelig språk. Snakket helig snakk, nytende. Åh! Sikkbål. Unnskyld. Unnskyld meg. Unnskyld at jeg snakket baklengs et litt øyeblikk. Men det skjer nemlig hver gang jeg går gjennom dette språkrøret mitt her. Så skjer det. Det er et apparat, nemlig, som kan reversere språket, løse det opp i sine enkelte faktorer, slik at det blir lettere å analysere. Så det betyr at du er språkekspert, altså? Ja, i aller høyeste grad. Jeg har nemlig svart belte i språk i 10. grad, og det er den høyeste graden. Professor Finn Ugrisk, gleder meg. Gaustal. Romsdal. Ja, må du. Hei. Nå, gutter, hva kan jeg hjelpe dere med den? Ja, vi har... Vi har altså funnet et gammelt kart med noen rare skrifttegn på. Som vi lurte på om du kunne hjelpe oss å tyde. Ja, det virker kjent dette her, ja. Ja da, jeg har vært borte i noe lignende før. Skal vi se.
Ja, det må jeg si var litt av et sammentreff. Det var nemlig en herremann her i forrige uke. Og han hadde en gammel krukke med noen ukjente skrifttegn på. Krukke? Hva? Har du den krukken ennå? Ja. Eller svørmannen tok med seg krukken da han gikk. Men jeg fikk altså skrevet av de ukjente skrifttegnene på krukken her sånn. Men jeg har altså ikke vært i stand til å tyde språk ennå. Men det et urgammelt språk. Og jeg tror det en blanding av de minoiske skrifttegn, mayaspråket, og ikke minst Eskimoenes gamle kajakspråk. Kajakspråk? Ja, det ikke det som problemet. Selv snakker jeg flytende kajak. Flytende kajak, det et språk? Hvordan lyder det da? Kajak, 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 men professor, altså, den krukken du snakket om, lignet den på denne? Ja, men det jo den jo! Ja, bortsett fra at den der falsk. Men jeg tenkte at kanskje skrifttegnene de samme? Men i all verden... Men... Ah, Eureka! Jeg har klart det! Jeg har løst problemet! Nå faller bitene på plass! Grunnen til at jeg ikke har greid å løse problemene før jo at jeg har holdt alle papirene mine opp ned, eller for å være mer presis. Jeg har sittet på gal side av skrivebordet i 20 år. Papirene mine! Papirene! Jobb av meg! I am a boy! Ja! Kovratsilatoks! Årbok for Statoil! Det må du ha! Den salta! Det langt ifra! Det Atlas! Det der! Du har tatt det fram på det! Nei, det Nei, det telefonkatalogen! Drittsekk! Det langt ifra! Det ditt distrikt! Ja, jeg har klart det! Jeg har løst problemet! Engelsk-norsk langt ifra! Det norsk-engelsk! Men professor! Krukken, hva med tegnene på krukken? Ja, hva med dem? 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 Ja, hva betyr det? Tegnene på krukken? Ja, hva med dem? Ja, da må jeg nesten ha en nedslagsbok her. Ja, vi ser. Nei, det oppslagsboka. Ja, nå tegner jeg. Skal vi se. Ja. Når vokteren ser solen gjennom vanets øyne, vil han slippe deg inn og skatten åpenbares. Skatten? Ja, står det. Men på kartet da, hva betyr det? Det ingen fjernstand. Nei, så ja. Å ja, det ser sånn. Sånn da. Ja, det betyr, skal vi se her, hvis jeg slår sammen her, så får jeg halve veien av en hel. Munken vokter andre del, sa du. Hva med tegnet på selve teltet her, da? Det har jeg... Pyramid-mitt, betyr det, ja. Ja, hva betyr det, ja? Jeg har ikke peiling. Men det kan ikke være gamle samiske tegn for telt, da. Telt? Ja. Du mener tomannspyramid-mitt eller firemannspyramid-mitt med forpyramid-mitt, liksom? Det betyr da absolutt ikke. Nei. Men du husker ikke tilfelligvis hva han het, han som kom med krukka, da? Ja. Jeg husker ikke farten navnet hans, men han var en sny. Jeg har kortet hans her et eller sted. Der har vi det, ja. Skal vi se. Kognito heter han. Ingeniør Kognito. Nei, jeg har ikke tid lenger, dere. Dere får ha meg unnskyld. Jeg har tross alt 20 års arbeid bak meg foran meg, hvis du skjønner hva jeg mener. Og klokken allerede 5. Så 5? Jeg er litt for tull. Sånn, ja. Det bare klokken 10:30. Bare 10:30? Er det om formiddagen, eller er det om kvelden, tror jeg? Har jeg godt? Ja. Takk skal du ha, professor. Filleren. Nå ringer han sikkert til Kognito og forteller alt. At vi har tydet skriften og at vi har kartet og... Tror ikke det, gitt. Hva mener du med det? Bam, bam, bam. Ja, jeg får se å ringe denne Kognito, jævel. Jeg tror jeg lar vi sitte på det smett med hetten min. Hatten min. Hetten ned og takk hesten her. Åh, lykken det het. Snarere, hetten av min.
Nå må du ta tigg opp og ned. Snedelig ut. Hiss nå. Men for snikken da. Hissa, jeg snikker ned litt nå. Jeg slipper på av snikken. Takk. Snikken ned, ned som har lett mat. Nå! Brummen, hvor ble det? Jeg ble oppholdt av en fyr som hadde oppfunnet hjulet. Hjulet? Det hadde vært oppfunnet før. Nei, ikke det. Men hvordan gikk det med dere? Brummen, hold deg fast. Hva? Koden er løst. Det er ikke sant. Ja, hva sto det på krukken? Jo, vi traff en fyr som... Ja, hva sto det på kartet da? Gutter, på... slapp av. La oss ta det over i matbit, da. Skrubbsulten. Ja, ok. Kom igjen. Ja, vi traff en fyr som... Ja. Halve veien av en hel. Munken vokter andre del. Hva i all verden betyr det for meg? Hør nå, gutter. Altså, halve veien av en hel. Vi har jo et halvt kart. Det viser halve veien av hele veien. Altså viser den andre halvparten av kartet resten av veien. Til hva da? Til Atlantis. Men hvem i all verden er denne munken som vokter andre del? Et øyeblikk. Hør se her. Munch, Edvard, norsk maler fra 1863 til 1944. Munch, mannlig medlem av klostersamfunn, for eksempel Dominikaner Munch, Fransiskaner Munch. Står det noe mer, eller? Ja, det står munken i Nidarosdomen. Blir dere noe klokere av det, eller? Nei, men vi må i hvert fall prøve å finne andre delen av kartet, for da kanskje vi finner både Atlantis og skatten. Skatten? Hvilken skatt? Ja, du fikk ikke mer enn det, du. Nei. Ja, hvilken skatt? Unnskyld at jeg bryter inn, men jeg må ha duppet deg litt, for jeg fikk heller ikke med meg det med den skatten. Nei, for det var det som sto på krukken. Når vokteren ser solen gjennom barnets øyne, vil han slippe deg inn, og skatten åpenbares. Vokteren? På kartet sto det jo, munken vokter. Vokter, vokteren. Kan det være noe sammenheng der? Kan jeg få se på menyen? Grøt! Ja! Det er tirsdag i dag. Men jeg liker ikke grøt. Det heter ikke liker ikke. Vi spiser den maten vi får. Husk på de sultne barna i Afrika. Hva er dette her da? Hva er det jeg ser? Fysj, voksne mannfolk som dere. Ut på badet og vask hendene med en gang så. Hvor mange ganger skal jeg si at dere må vaske hendene før dere spiser middag sånn? Og så pass på, så skrubber vi neglene ekstra godt under. Negleskrubben ligger til høyre, og den gule firkanten til venstre, det er såpe! Det må dere... Ja, det var flott. Ja, hvordan var dette? Får vi se? Får mor se? Det er bra, det gutten min er her. Ja, det var flott. Det skinner og stråler sånn. Vær så god. Sånn, du ser det. Ja, og hva har vi glemt nå da? Vi spiser ikke med hatt. Og ikke albuene på bordet. Jo, men altså... Vi svarer ikke, mor. Jeg orker ikke mer av dette her. Ja. Ah, jo da, det gjør du, ellers får du grøten til frokost i morgen tidlig. Gutter, vi stikker. Og jaså, hvor er det vi har tenkt oss nå da, gutter? Ut! Har dere ryddet på rommet da og gjort leksene deres? Og vet du spørre? Ja, ja. Ja vel, og hva med oppvasken da? Hvem er det som skal ta den? Det blir vel mor, det. Altid, jeg får aldri hjelp med noen, så alltid blir det bare meg som dere bare kommer og går og spiser og bare... Akkurat som om det skulle være en vanlig kafé. Bare gå, dere! Men hva med betalingen? Å nei da, så usikkerlig og utaknemmelig som dere har vært nå, så blir det ingen ukepenger denne uken, er noen sier. Ja, det var da en merkelig tid å komme på da. Du skulle jo vært her for lenge siden, du! Jeg beklager, altså, men jeg kommer jo rett fra et møte i den utvidede utenriks- og konstitusjonskomiteen. Ja, det skal du få meg til å tro! Marsj i seng uten mat! Her er det ingen bønn! Ok, gutter, vi har så to spor vi kan følge, ikke sant? Jo. For det første så er det visitkortet med navn og telefonnummer til Ingeniør Cognito. Ja. Og for det andre så er det Amundsens kart som vi fant ombord i Fram. Ja, det er riktig. Men hva skal vi begynne med?
Gutter, jeg foreslår at vi deler oss. Jeg kan følge opp sporet med munken og kartet, så tar dere visitkortet. Ok. Og hufta, her ser jeg et problem. Jeg kan jo ikke dele meg. Jeg kan jo bare følge en av gangen, eventuelt to. Men tiden er knapp. Jeg nødt til å bestemme meg. Kron eller mynt? Det ble kron. Beklager, Gaus. Da må jeg komme tilbake til deg senere. Greit det. Stol på meg. Ok, da sier vi det. Ja, ok. Ja. Her står at han bare har kontortid mellom 11 og halv 12. Jøss, han må ha lite kontor, altså, med så kort kontortid. Ja. Så nå er klokka nesten 12. Skal vi prøve å ringe likevel? Det kan jo være at han jobber overtid. Ja, kom igjen. Okay. Hallo, det deg, Gunnar? Nei, det Roms. Åh, unnskyld, da har jeg nok ringt feil. Men det jo jeg som ringer. Jeg ringer til ingeniør Cognito. Ja, men det også du kommet feil. Ja, dette nemlig en telefonkiosk på hjørnet av Hammerheigaten og Stingsilveien, dette. Beklager. Det var feil nummer. Er du sikker på at du har slått riktig nummer, da? Ja, se her. Roms, det står jo ikke ingeniør Cognito her. Jo. Nei, det står Incognito bare. Ja, men ing er jo en forkortelse av ingeniør. Ja, det greit, men på latin så betyr incognito ukjent. Betyr virkelig incognito ukjent på latin? Ja, det ukjent for meg. På den andre siden jo latin gresk for meg. Gresk derimot ikke gresk for meg det hele tatt. Det fransk, for det snakker jeg heller ikke. Derimot snakker jeg flytende norsk og flytende salmiak. Men det jo ikke så spennende. Det som spennende hvem den ukjente mannen? Følg med i neste episode av Brødrene Dahl og legenden om Atlantis. Og når jeg sier følg med, så mener jeg virkelig følg med! Det siste vi husker fra forrige episode var at brødrene var kommet over visitkortet til en ingeniør Cognito, som de mente kunne være krokketyven. Men da de ringte telefonnummeret på kortet, kom de bare frem til en telefonkiosk. Beklager. Men da har jeg det! For altså, hvis han ønsker å være ukjent, ja, så betyr jo det at han heller ikke vil at noen skal vite hvor han bor. Derfor så bruker han selvfølgelig den telefonkiosken som kontor mellom 11 og halv 12 hver dag. Selvfølgelig! Hvor var den kiosken, var den, sa du? Så der Stingsilveien. Og der Hammerhaigata. Da må du jo være i nærheten her et sted. Der, Roms! Der en telefonkiosk! Hvor mange klokka? Øyeblikkelig 11. Og Cognito hadde kontor din mellom 11 og 12, ikke sant? Jo. Det betyr at han kan være her når som helst. Riktig. Hva gjør vi? Nei, der går en gammel dame inn i kiosken! Nå er det min tur, altså. Nå har jeg stått her og ventet lenge. Så nå må de... Jeg ble litt forsikret, for det sto en dame og snakket i kiosken der i 20 minutter. Ja, nå har jeg billettene til Mallorca. Ja, med havsutsikt og alt det du ønsket deg. Jo. Det kan jo ikke være han. Hvem kan det ellers være? Klokka er jo halv 12 allerede. Det er klart det går med... Men hvem det som sier at ingeniør Cognito nødvendigvis må være en mann, da, Roms?
den gamle damen! Felleren også, hun slapp unna! Brumund, se her! Ja, men jøss! Dette er jo klærne til den gamle dama, jo! Og håret romser her, da! Det betyr at Cognito har vært forkledd! Han er ikke bare ukjent, han er også forkledningsekspert! Helt klart! Det er jo over til meg! Brumund Dahl! Fortelleren! Han løp den veien der! Han løp den veien der! Den veien der! Takk skal dere ha, gutter. Jeg trodde aldri jeg skulle bli kvitt dem. Dette skal jeg aldri glemme. Ha det bra! Hva gjør vi nå? Ja, men hør en ting, Roms. Det er jo enkelt. Hvis Cognito har kontortid fra 11 til halv 12, hvis han har det i dag, ja, men da har han det i morgen også. Ikke sant? Selvfølgelig. Men ha det da, du. Ha det. Ha det var hyggelig, hyggelig, veldig hyggelig da. Der har vi vår mann. Du lurer ikke oss, vi vet forkledd! Du slipper ikke unna, vi vet bare forkledd! Det er bare en bløff, dere er bare ute etter pensjonen minne, men... Å, nei da! Så, ja, året, vær så god. Hva? Ungdomsforbrytere! Det er det ikke typisk! Når vi gamle blir ranet på gater og steder, hvor er da politiet? Nei da! Men TV er her, ja da! Ikke prøv deg, vi vet bare forkledd! Det er ikke forrykk, Roms! Det er ikke forrykkernes eget ord, det er ekte! Det er ikke kongen ditt, det er en helt vanlig dame, unnskyld! Selvfølgelig er jeg en dame. Beklager. Jeg har til og med vært Miss Moss i 1900. Se bare her. Jeg beklager. Ja, men så kom jo krigen da. Tufsen av en hekker! Vi beklager, ja, men vi trodde nemlig at det var en annen. Vi var på jakt etter en som hadde forkledd seg som en dame. Vi beklager. Se der! Hvis ikke han der er forkledd, så kan du kalle meg en krakk. Kom igjen! Jaså, så dere stikker av! Ja, det er typisk! Nei, ungdommen har ikke tid til oss eldre lenger. Kjør! Felleren, der slapp han unna! Hva gjør vi nå? Det er ikke flere drosjer igjen. Trikken! Følg den bilen! Den replikken har ventet på hele mitt liv. Nei, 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 nei! Rett frem! Ikke sving! Jeg er trikkefører, ikke tryllekunstner. En billettkontroll her. Kan vi få se billettrapporten? Ja, altså... Du skjønner at vi rakk ikke. Altså, det vil si vi måtte forfølge en drosje med en forbryter i. Ja. Med trikk? Den var det, Gunnar. Morsomt tenkt. Ja, nei, altså vi det var ikke flere drosjer igjen, så vi måtte ta... Ja, altså egentlig så er det samenes sin skyld, for at vi skulle redde en krok som de hadde mistet, og som vi skulle redde etter. Og så var det en sjaman som kom, og så gikk han... Og så regnstyr som gikk, og så... Har du noen penger på deg, eller? Kan vi vaske opp? Han er som sunket i jorda! Ja, sjansen for at han skal dukke opp her nå, som plutselig i en by på 500 000, det er jo bare 1 til 500 000.
Vi får bare innse at slaget tapt. Vi har mistet ham, altså. Hva gjør vi nå? Nei, vi... Der han jo! Hysj! Han må ikke oppdage oss. Kanskje vi skal gjøre oss litt uenkjennelig til, for han skulle se oss. Sånn, da. Hallo? Nei, det jo ingen her. Hva gjør vi nå? Direktør Muffens? Brumunddal, var det ikke det? Nei, jeg ikke Brumund. Det Brumund, jeg Roms, ja. Men... Oi, ja, nei. Ja, ja. Sånn. Oi. Ja, nå kjenner jeg deg igjen. Fabelaktig maskering. Hei, Brumund. Ja, du også. Kjenner du han, eller? Ja, det direktør Ernst Muffens i firma Mulvar på K. Du vet, de som driver med den snøforskningen oppe på Vidda. Hva har det fortalt dere om? Ja. Men hva gjør dere i byen her, Karin? Nei, altså, vi leter etter en mann som løper inn her. Ja. Du har ikke tilfeldigvis sett han, vel? Han hadde ikke en stor hatt. Jo, det hadde han. Han hadde det? Hadde han mørke solbriller? Ja. Langt svart skjegg? Ja, visst. En diger frakk? Stemmer. 43 sko? Ja, det er mulig. Nei, han har jeg ikke sett. Sverre. Fjeller nå. Men hva gjør du her i byen da? Jeg har noen snøprøver. Jeg her med noen snøprøver. Ja, kan vi få se det? Ja, kan vi få... Ja, det kan man. Men de borte! De må ha smeltet. Eller kanskje de har stjålet. Politi! Hjelp! Jeg blir ranet! Noen har tatt snøballene mine! Hallo, politi! Ja, skal være rom i dere? Nei takk, vi vil bare gjerne ha svar på et spørsmål. Det boket tilfeldigvis en inkognito her. Jo. Det gjør det? Ja. Alle som bor her er inkognito. Heter inkognito alle sammen? Ja. Nei, det heter jo ikke det da. Men det er inkognito. Ja, det betyr at de bruker falsk navn for at ingen skal kjenne dem igjen. De heter ikke inkognito. De heter Hansen. Alle sammen? Ja. Ja, det står her, det. Gjesteboka. Skal vi se. Her står det. Hansen. Hansen. Herr og fru Hansen. Hansen, frue og frue. Hansen, frue og Hansen. Hansen... Hør en ting. Han som gikk ut her da du kom inn. Han bor her, ikke sant? Ja. Men han heter jo Muffens. Ja, det er mulig det. Men han har i hvert fall skrevet seg inn her som Hansen. Roms, her må det være noe gært. Muffens er i byen under falsk navn. Ja, det var jo påfallende hvor mye han visste om den personen vi forfulgte også, uten at han hadde sett den. Ja, hallo. Dette er Hansen fra rom 137. Jeg kommer ikke ut av rommet mitt. Ja, har du prøvd døra? Ja, det er tre dører. Den ene bort til verandaen, den andre bort til badet. Og på tredje så henger en skilt der det står «Vennligst ikke forstyrr». Ja, nå skal jeg forklare. Altså, det skiltet skal du bruke når du ikke vil bli forstyrret. Det bor ingen på utsiden av døra, skjønner du? Ikke det? Da skal jeg forklare en gang til. Loss!
Roms! Ligner ikke dette på frakken som Cognito hadde på seg? Hva i all verden gjør du her? Fillerne, Roms, nå skremte du meg, altså! Se hva jeg fant på badet, sammen med lim og smikkesaker! Ja, men da må jo det bety at dette er frakken til Cognito! Ja, og du vet hva det betyr? Mm. Det betyr at direktør Muffins og Incognito er en og samme person. Og det vil igjen si at direktør Muffins, det han som var hos professor Ugrisk for å få tyde tegnet på krokken, er ikke det han som er tyven? Da har han sikkert med seg krokken også. Jo, men han hadde den ikke med seg nede når han gikk ut. Det betyr at den må være et eller annet sted her på rommet. Musikken litt grann, eller? Hold kjeft! Det er meg som eier fartsnattet. Jeg spiller så høyt jeg vil. Nøkkelen, takk. Jeg skjønner ikke det. Den skulle jo vært her. Den ikke her, Roms. Vi får si å komme oss ut før Muffins kommer tilbake. Ja, du får låne hovednøkkelen. Men jeg har bare den. Hva var det Roms hadde oppdaget på rommet? Hadde han glemt å skylle ned etter seg på toalettet? Hadde han glemt å lukke vinduene? Og hvorfor står brødrene Dahl så utrolig stille når de vet at Muffins er på vei opp trappen? Eller vet de at Muffins er på vei opp trappen? Det det som gjør det så ufattelig spennende. Så følg med! Følg med, Nister! Nei, hva er det jeg sier? Når jeg luter det folk følger med meg! Ikke følg med! Ikke følg med! Jeg er så lei at publikum følger med meg hele tiden! Eller er det publikum som følger med meg? Eller er det simpelthen overvåkingspolitiet som har kledd seg ut som vanlige folk for å finne ut av hva som skjer i neste episode av Brødrene Dahl og legenden om Atlantis? Mens Muffins er ute, undersøker Roms og Brummen hotellrommet hans for å lete etter krokken. Den ikke her, Roms. Vi får se å komme oss ut før Muffins kommer tilbake. Hva er det for noe? Krokken! Ja, klokken er 4:05, hva så? Nei, krokken, Irka! Den der inne! Nei, filleren! Hva er det for noe? Vi kan ikke gå inn. Hvorfor ikke det? Se der, det står Venice, ikke forstyr på døra. Ja, men det er vi selv som har hengt opp døra, Roms! Oi, i forrige episode, ja. Utrolig hvor mye jeg glemmer på en uke, altså. Fort da litt, da! Brun! Vi har funnet den ekte krokken! Vi har funnet Irka! Roms og Brummen hadde altså funnet samenes hellige krukke Irka. Men hva med Gaus? Hva hadde han funnet? Hadde han funnet ut noe mer om det gamle kartet om munken? Etter forgjeves var jeg undersøkt på Munkmuseet. Hos dominikanemunkene, pelikanemunkene, amerikanemunkene og koklimunkene stod han igjen med bare ett alternativ. Nemlig munken i Nidarosdomen. Et slags spøkelse som skal ha gått igjen i kirken i århundrer. Bare tull og tøys og fri fantasi, spør du meg. Til tross for at folk visst nok skal ha hørt orgelmusikk der ved midnatt. Hei, Gaus! Hvor har du tenkt deg nå? Ikke gå inn der, da. Det er midnatt, og du er alene, og hvem vet hva som... Nei,
Ikke gå inn, sier jeg. Nei, da gjorde han det. Typisk Brødrene Dal, altså. Orgelspill? Midt på natten? Det ser ut som det kommer herfra et sted. Hallo? Hallo? I all verden. Jøss. Hva dette? Ja, i en slik situasjon ville selvfølgelig enhver fornuftig person stengt luken og gått ut igjen. Men jeg skal vedde på at den dusten Gaus er dum nok til å... Ja, hva var det jeg sa? Er det ikke typisk? Nei, dette orker ikke jeg å se på. Jeg slår over på en annen kanal. Si fra når dette er over. Au, au, au! Så dypt er det da? Trankit. Han vil ikke bli sittende fast. Nei, hva i all verden er dette da? Nå switchet jeg bare tilfeldig innom fordi det var reklame på den andre kanalen, og hva får jeg se? Den saven gir seg ikke. Jeg har ikke nerver til dette her. Det er heller reklamen. Nå kommer jeg ikke lenger. Innsjø dypt under Nidarosdomen.
måtte bare slå av CD-spilleren. Du skjønner, orgelet har ikke virket på over 500 år, så jeg bare later som jeg spiller etter en CD. Hva var det du sa for noe igjen? Beklager. Jeg glemte at jeg hadde på meg disse nattbrillene. Jeg må nemlig bruke briller med infrarødt lys for å kunne se mørket her nede. Hva synes du om låta forresten? Innmari tøff, ikke sant? Jeg elsker musikken! Du altså den ekte virkelige munken i Nidarosdomen? Ja, det vel ikke flere av oss? Nei, ja, i så fall så kan du kanskje hjelpe meg. Jeg har nemlig et gammelt kart her. Hvor det står... Halve veien av en hel. Munken vokter andre del. Og så lurte jeg på om du var den munken. Få se! Kan det virkelig være? Et øyeblikk! Hva da? Det den andre halvparten av kartet som viser hvor Sanes hellige by Atlantis lå for 4000 år siden. Ja, betyr det at Atlantis virkelig har eksistert, altså? Ja, i høyeste grad. Det var min tipp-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 
tip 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 Halvparten av kartet til min tip, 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 tip. Oldemor, for å sikre at ikke uvedkommende skulle finne byen. Men så dro hun av gårde med en handelsreisen I herresokker, og siden har ingen sett verken dem eller den delen av kartet. Fantastisk! Etter 4000 år endelig kartet helt igjen, og tilbake I familiens eie. Bortsett fra den delen som min, da. Nei! Nå hele kartet mitt! Hele kartet! Du, jeg gir aldri mer fra meg! Ikke for alt gull I hele verden! Ikke for alt sølv! Ikke for penger! Ikke for... Det måtte I tilfelle være hvis du hadde en CD med en annen musical, da. Cats, for eksempel. Jeg går ikke rundt med en CD med Cats på meg, ikke sant? Nei, jeg tenkte på det. Jeg tenkte på det. Men hva med denne? Sputnik? Ja. Det en musical også? Ja, mer en såpeopera, kanskje. Opera? Opera eller musiker, det spiller ingen roll. Jeg tar den, det greit. Jeg tar hva som helst, jeg har jo bare en CD. Det hva som helst for variasjonens skyld. Jeg skal I hvert fall love deg at dette ikke skal falle I urette hender. I like måte. Vel, da får vi se å komme av gårde. Vent, før du går. Kunne du tenke deg å ta tippekupongen min og levere? Greit. Takk skal du ha. Farvel. Farvel. Dans skal vi skilles, ja, han det skilles, ja, han det var ikke leve med deg. Brevens løfte var å elske meg til døden, men den løfte ja, det brøt ganske fort. Var den løfte ja, det brøt brøllets natten, glåste døra til vårt lille sol. Ja, da ser det jo ut som dette oppdraget endte vellykket det, Oda. Samene får krukken sin I god tid før vårfesten. Ja, men tenk hva hadde funnet Atlantis også, dere. Jeg mener nå som vi har kartet. 4000 år gammel. Tenk hvis jeg hadde funnet den andre krukka også, Urk. Tenk for en sensasjon det ville bli på vårfesten. Ja. Nå nærmer vi oss, dere. Ja, her det. Romstrekk I nødbremsen, da. Ja. Den stoppet opp! Åh, litt av bråstopp, ja. Vi får I hvert fall ringe til samerådet og si at vi har funnet Irka, da. Ja.
Å, beklager. Ok. Unnskyld. Kom igjen, Gaus. Hvordan i all verden har direktør Muffens klart å få billett til samme kupé som Brødrene Dahl? Selv jeg som er med i min tredje Brødrene Dahl-serie, som forteller, klarte ikke det. Jeg måtte ta til takke med en langt dårligere plass. Det er ikke noe spøk å være forteller i Brødrene Dahl, skal jeg fortelle. Brødrene Dahl reiser som kjent verden rundt uten å fortelle meg hvor de skal reise. Noen ganger så reiser de til steder som ikke engang står i manuskriptet. Og hva skal jeg gjøre da? Jo, jeg må pakke kofferten og bare hive meg etter. Hallo? Nødde? Hvordan går det der inne? Det er konduktøren. Ferdig! Nei, jeg mener, hvordan gikk det til bråstoppen vår? Jo, bare bra. Bare bra, takk. Jeg må nesten få se billetten deres og sier takk. Ja, kom igjen da. Hallo, lukk opp, sier jeg. Nei vel. Nei vel. Ja, kan jeg få se billetten, takk? Jeg hadde ikke med dopapir igjen. Ja, det er jo ikke noe nytt, men det var billetten jeg spurte etter. Jeg sa jeg hadde ikke med dopapir igjen. Ikke prøv å snakke deg bort. Billetten, takk. Brukte du billetten? Den lille billetten? Jeg hadde ikke noe annet, ikke sant? Jeg hadde ikke noe annet. Da skal jeg gi deg et godt råd. Neste gang du kjøper billett, så skal du kjøpe tur og tur. Den er nemlig mye større. Og så er den dobbelt mykgjort. Takk. Tusen takk, konduktør. Et lite øyeblikk her. Takk, jeg har sett deg før. Si meg en ting. Er ikke du fortelleren i Brødrene Dahl? Jo, det er jeg. Jeg er fortelleren i Brødrene Dahl. Universet. Ja, det er meg. Da har jeg et forslag til deg. Hvis du skal få slippe å kjøpe en ny billett. Oh. På en betingelse. Og det er at du forteller meg hva som skjer med Brødrene Dahl i neste episode. Nei. Nei. Nei, det kan jeg ikke fortelle. Ikke i det hele tatt. Jeg har taushetsplikt. Og jeg må tenke på seerne mine. Jo, men vi kan jo bare lukke døren. Ja, bør jeg ikke kjøpe billett, altså? Nei. Kom inn. Helt sikkert? Ja, fortell. Ok. I neste Brødrene Dahl episode, så kommer Gaus til rommet sitt, og så... Hallo? Gå vekk. Du, gå ut. Vekk. Bort. Et øyeblikk. Kom igjen. Og mens jeg snakker med konduktøren, så skal jeg si gjerne noe å tenke på til neste gang. Direktør Muffens hadde altså hørt det Brødrene Dahl sa i kupéen ved siden av. Og nå som jeg trodde at dette ville gå mot en lykkelig slutt, vil... Brødrene Dahl finne Atlantis, eller vil direktør Muffens stikke kjepper i hjulene på dem? Eller er det simpelt en toget han stikker kjeppene i hjulene på? For hvordan kan ellers et tog på 28 tonn og 14 vogner stanse på 1 meter? Og hva vil NSB si til alt dette? Svaret på dette finner du i neste episode av Brødrene Dahl og legenden om Atlantis. Nei, altså, hør en ting, gutter. Spol den der tilbake, så vi får se det der en gang til. Ja. Takk og Mark. Ja, jeg begriper ikke hvordan det toget kunne stanse så fort da Brødrene Dahl dro i nedbremsen. Nei, for et tog med 28 vogner og et lokomotiv på 14 tonn og en marsjfart for det gjennomsnittet i 90 km i timen, det skulle jo bruke 600 meter på stoppen, ja, ikke 1 meter. Ja, nei. Jeg skjønner. Og ikke være oppoverbakke heller. Nei. Kan det ha vært plutselig kraftig motvind? Neppe. Nei, for det står her i rapporten at det faktisk var plutselig kraftig medvind, står det her. Ja. Altså, hør her, gutter. Gunnar, hold her. Dette her er en meter. Det er jo ikke store fjerten, det. Det er hit, det. Vent litt. Legg ned, gutter. Mm. Se her. En meter. Det er jo mye lengre enn toget. Det er klart du klarer å stanse på den strekningen der. Å, ja. Nei, nå må vi bruke hodet, gutter. Altså, det andre toget. Ja. Det var jo mye, mye større enn det toget. Ja. Ja, men da kan det hende at det andre målebånd også var større, da. Ja, selvfølgelig. Der har vi løsningen. Nei, gutter.
En meter, det en meter. Det må være en annen grunn. Ja, ja, det vi like langt, da. Ja. Hei! Ja, hos oss på Sesamstasjon, skjønner dere, der gjør vi det slik at vi lar toget stå stille, mens det i virkeligheten kamera som går. Og på den måten så virker det som at toget går, og at kamera står stille. Og ønsker vi for eksempel at toget skal stå stille, da bare stanser vi kamera. Ja, så det skal smart, ikke sant? Jo, stopper toget så bare stopper du kameraet sin. Ja, det var ikke dum, Karin. Nei. Altså, og hvis vi da la alle togene stå stille, så sparer vi enormt med strøm også. Ja. Ja. På den andre siden så måtte vi jo i så fall ha veldig mange kameraer plassert langs jernbaneskinn rundt i hele Norge da. Det blir jo selvfølgelig dyrt. Ja, men kan vi ikke gjøre sånn som vi gjør på motorveiene? Der også mange sånne fotoautomater, men der ikke kamera oppe i alle sammen der. Det siste vi husker at brødrene på vei til samene. Med krukken og kartet. Det de ikke visste var at i samme kupé satt også skurken, direktør Ernst Muffens, som hadde hørt alt de hadde sagt. Så vi her igjen, gutter. Ja. Vi får vel ta skiene fatt vel? Ja, vi tok vel med ski? Ja, det er med. Hva skal vi gutter, nå begynner det å mørkne. Vi kommer ikke videre i dag. Vi får slå opp feltet. Ja. Hvordan går det, gutter? Jeg tror ikke pyramid mitt et sametelt. Jeg tror det et fjell. For på den andre halvparten av kartet så står det nemlig Rastigaisa, oversatt altså. Og det et av de største fjellene i området her. Det står til og med på det moderne kartet her. Hvor står pyramid mitt på det moderne kartet? Ja, det kan ikke finne noe sted. Det står ikke her, rett og slett. Ja, men dere husker det hva sjamanen sa til oss da han fortalte legenden om Atlantis, ikke sant? At isen smeltet på grunn av et vulkanutbrudd, ikke sant? Hvis den vulkanen var pyramid mitt, så kan jo hele fjellet ha eksplodert og blitt fullstendig utslettet, ikke sant? Ja, det også forsvant for 4000 år siden. Ja. Men hvordan skal vi finne Atlantis da? Det svaret enkelt. Det blir umulig. Vi får i hvert fall ringe til Satoske Samråd og si at vi har funnet Irka. Ja. Og jeg som gleder meg sånn til å finne Atlantis. Jeg vet ikke om det et eller annet som ikke stemmer her, altså. Ja, hva da? Altså, vi har jo flere episoder igjen, og så er vi ferdig på oppdraget allerede. Ja. Har vi ikke kastet de gamle juletreene enda? Det er jo over et år siden jul, jo. Brømmen har noe sydd fast duken til bordet. Ja, helt sikkert. Det den ekte krokken. Ja, vi kommer den ut på dagen i morgen. Sånn, der. Der. I kveld? Ja, haster det så veldig, ja. Vi har akkurat satt opp teltet for natten og greier. Ja. I morgen, ut på dagen. Jeg lover. Fint. Hei. Jeg skulle hørt på Satosk. Han ble helt vild da han hørte vi hadde funnet Irka. Han ville til og med at vi skulle komme en i kveld. Jøss, har det vært begravelse her, eller? Nei, da, vi er bare litt triste fordi at serien skulle slutte på denne måten her. Jeg mener uten at vi fant Atlantis og... Tull! Vi har jo gjort det vi skulle. Vi har jo funnet den hellige krukken Irka, til og med før vårfesten. Det tvert imot grunn til å feire. Champagne! Det skal smake. En eventyrbrus?
Det er ikke ordentlig champagne, altså? Jo da, men siden dette er en barneserie, så har jeg valgt å bruke en litt mer diskret etikett. Ja, vel. Ja, ok. Skjønner. Takk. Nei, takk. Skal det være noe mer da? Nei takk, det er alt for i kveld. Ja. Da tror jeg at jeg trekker meg rolig tilbake til reisesekken. Takk, greit. Ja, kanskje du skal legge den opp i brøven? Så vi ikke snubler inn. Ja, ja. Vi må feire den sammen. Jo, nå skal vi ta opp den her. Ja, men det er tydelig. Ja, er det jo? Ja. Ok, skål dere. Skål dere. Også en snøskuter. Ulv på snøskuter høres ikke særlig sannsynlig ut, synes jeg. Hvor mye er klokka nå? 3:30. Det er midt på natta, jo. Hvem i all verden kan det være? Gå og lukk opp, du, Brømmen. Gjell, skal ikke du lukk opp, da? Hjelp! Jeg ble plutselig lam i begge bena. Altså, vi går og lukker opp alle tre. På meg her, midt på natta. Baker? Snekrer? Lyser. Hva gjør du her? Sattosk. Han sendte meg for å hente Irka. Dere skal visst ha funnet den, stemmer? Ja, ja, men det hadde vi tenkt å levere selv i morgen, for vi stoler jo ikke helt på andre da. Nei. Men på meg kan dere jo stole på. Jeg jobber jo for samerådet, og han onkel min, han Sattosk, han sitter jo faktisk i rådet, han. Jo, men du jobber jo også for direktør Muffins i Mullvare på Co. Ja, jeg jobber for han. Jeg kjører litt varer for han, ja. Ja, vi vet jo at du var i restaurant Hong Kong på Sykkylven og hentet falske penger til direktør Muffins. Nei, det er falske penger. Kutt ut da. Jeg har bare kjørt kinamat derifra. Kun det. Vår ruller. Ja, men det var falske penger i kinamaten. Ja. Hva dere sier? Ja. Falske penger i kinamaten. Ja. Jeg synes det var litt merkelig at jeg skulle kjøre helt til Sykkylven for å hente kinamat. Nå begynner jeg å skjønne. Ok, gi meg krukka, så leverer jeg den til samerådet. Samtidig kan jeg kjøre innom kriminalpolitiet og anmelde han der direktør Muffins. Ok? Ja, ok. Ok. Vær forsiktig. Ja, så kan jeg få kartet samtidig. Kartet? Hvordan vet du om noe kart? Ja, da dere ringte samerådet, så hadde dere visst nok funnet et kart. Stemmer? Jo. Oh, det er mulig det. Ålreit, ja. Ok. Her er begge delene her. Ja. Vel, da skal ikke jeg forstyrre nattesøvnen deres mer. Farvel og takk skal dere ha. Ja.
Ja, ligge både. Hils takk. Samerådet. Ha det bra. Godt. Ja, jeg smitter. Jeg skal ikke du holde sekken åpen, så vi får ned bordet her. Ja, kanskje dere skulle ta ned klaffene først? Ja. Jeg ringer her. Ja, hallo. Og hallo, Satosk. Ta beina først, jeg lurte. Hva? Nei, men Mikkel kom jo og hentet den klokka 4 i natt. På oppdrag fra deg, sa han. Mikkel? Nei, han har ikke vært her på 2 dager. Han er sykemeldt. Jaha, vi synes jo det var litt rart at han kom klokka 4 om natta og hentet både krukken og kartet. Kartet? Hvilket kart? Ja, det kartet jeg nevnte fra telefonen. Du nevnte ikke noe kart. Du sa bare at dere hadde funnet Irka. Jeg sa ikke noe om kartet, nei. Det var det jeg syntes. Gutter, det betyr at Mikkel jobber for Muffins likevel. Hvis det er sant som dere sier, at han Mikkel har stjålet Irka, ja, da skal jeg daske meg, ta han og vise han at... Ja, ta det litt rolig, sa Tosk. Hvem sa Tosk? Du? Jeg sa ikke Tosk. Ja, men du heter jo Satosk. Ja, det er sant. Jeg går på den hver gang. Du snakker om Tosk. Men, Satosk... Nei. Jeg går ikke på den der en gang til. Nei, men nå er det vi som var så dumme at vi ga fra oss krukken, så vi får vel prøve å finne den også, ikke sant? Klarer dere det, da? Ja, da. Stol på oss. Fint. Ha det. Ja, for vi vet jo hvor den er. Sånn! Da tar vi peisen. Ja. Ja, den var litt for varm i den. Vi får ta noe annet. Jeg kan ikke ta piano i bunnen, da. Jo, hvis du tar varm peis opp på det, så blir det ustemt. Ja, det stemmer det. Det som jeg er lei av å gå med dere harde piano i ryggen helt inn, så vi må ha noe annet. Ja, hvis du tar madrassen imellom. Madrassen imellom peisen og heisen? Ja. Ok, da henter jeg piano. Tar du sengene? Ja. Ok. Gutter, oppdraget er ikke ferdig enda. At Brødren Dahl sagt nesa si i dette, så var det vel ikke lenge før vi får myndighetene på nakken, heller? Og hvis de finner ut at pengene vi bestakte med var falske, så kommer de til å nekte oss å grave videre. På den måten så finner vi aldri Atlantis! Ikke sant? Kjuppehuer! Du, Mikkel, dukker Brødren Dahl opp her i dag, så er det ditt ansvar. Og da vet du hva du har å gjøre. Forstått? Joar, Birger, følg meg! Hvor er de igjen, da? De må jo være her et eller annet sted. La oss spre oss og lete. Vær forsiktig. Ja, det er jo tydelig at dette er et kart over Atlantis. Ja. Men så lenge vi ikke vet hva disse tegnene betyr, så er vi like langt.
Ja. Men brødrene Dahl vet det. Det er det som er så forbannet, det hørte jeg på toget. Det betyr at vi må fange en av brødrene Dahl. Og simpelthen tvinge sannheten ut av ham. Ja. Ja, vel, nå låser jeg inn kartet og kroken til vi har fanget en av brødrene Dahl. Hva slags hånd var det som hadde lagt seg på skulderen til Roms? Var det hånden som går, eller var det en hjelpende hånd som Roms absolutt kunne trenge nå? Ja, det er i hvert fall ikke min hånd, for jeg har nemlig en, bare en. Er det min hånd da? Nei, å nei, gudslov, jeg har to. Jeg bare glemte å regne med den jeg telte med. Altså, den er ikke min. Dermed er jeg redd vi ikke får svaret før neste episode av Brødrene Dahl og legenden om Atlantis. Det aller siste vi husker fra forrige episode er dette. Jeg trodde det var en av skurkene. Det mangler nemlig en der inne. Fortelleren, du her? Reisesekken, gutter. Dere glemte den i forrige episode. Hvordan? Ta det med noe. Ikke bry dere om meg. Ha det bra. Men... Hvorfor det? Hvor har du vært? Jeg måtte bære trea på naturens vegne. På naturens vegne? Ikke skyld på andre, gutt. Hvor har du vært? Det du vet. Det jeg vet? Jeg vet mye. Hva mener du med det? Jeg måtte strø. Strø? Det er jo strødd her ute fra før, da. Ikke ljug. Ut med språket. Hvor har du vært? Måtte slå lens. Slå lens? Hvis noen skal slå her, så er det bare meg. Er det klart? Ja. Jeg måtte late vannet. Late? Som hva da, tør jeg spørre? En stor voksen mann kan det ikke være så genet at han ikke tør å innrømme at han har vært ute og tisset. Ja vel da. Jeg måtte på dobbelt WC. Dobbelt WC? Hva mener du med det? Jeg måtte begge deler. All right da. Men la det ikke gjenta seg. Er det klart? Nei. Er det ikke klart? Jo. Ok, det håper jeg. Da låser jeg kart og krukken inn i seifen. Ja. Og så må vi se å få fanget en av de hersens brødrene da. Ja. Å nei, hvis han låser inn krukken i seifen, så får vi den aldri tilbake. Vent litt. Jeg har en idé. Vent her. Lyd! Lyd! Hørte dere en lyd, karrer? Jeg hørte to lyder, ja. En lyd til! Der hørte jeg en lyd til. Det må være noen der ute, karrer. Ja. Kom igjen! Ja. Det var nok bare en lyd til. Men i all verdens verte... Krukken og kvart er borte. Det kan bare bety at brødrene Dahl har klart å snike seg inn i leiren likevel. Ja. Og det er Mikkels skyld. Ja. La oss bli oss og lete. De kan ikke ha kommet langt. Nei. Ja, litt lenger er de nå kommet. Ja. Ja. Kartet og krukken, eller? Begge deler har jeg her. Fint. Da må vi skal komme oss unna. Hva med Brummen? Har du sett han, eller? Nei, ikke du heller? Nei, da må vi finne han først. Men fort, jeg er rett gjerne på oss. Ja, det er deg. Brummen. Slå
Slapp meg ned! Slapp meg ned! Var så still! Ja! Henne er verre! Henne er verre selv. Jeg tenker vi sier du har henne er verre. For ikke å snakke om deg. Kom igjen, så stikker vi. Og dere, dere holder dere i ro til vi har kommet oss unna. For husk, fingeren min er land. Og hva den sa for noe? Fingeren er land? Ja, den er vel det, da vel? Tullprat. Nå skjønner du hvorfor Muffins betaler så dårlig. Ja, få ut fingeren, da! Brumme, takk og pris. Nå må vi se å komme oss ut og dele fort. Denne veien. Veien er sperret. Hva gjør vi nå? Slapp av, gutter. Jeg vet om en annen vei ut. Følg med. Hei! Kom igjen, gutter. Denne veien. Jøss, det har gravd gangrunnet hele vidde her, jo. Bare for å drive med snøforskning. Nå skjønner jeg det. De har ikke drevet med snøforskning i det helt tatt. Alt sammen har bare vært en dekkoperasjon. Fordi de i virkeligheten graver etter Atlantis. Og det betyr at... Glem det, gutter. Det viktigste er at vi kommer oss ut herfra. Følg meg. Kom igjen. Brumund, så langt der, da. Ja, men nå er det like borte her. Kom igjen. Ok, gutter, kom igjen. Nå er det bare rett ut døra der, så er vi rett ut i friluft. Ok. Stopp. Du fikk selvfølgelig med deg Irka og Kart, ikke sant? Jo, yes. Kan ikke jeg få se litt fram på det igjen? Nei, la oss ta det etterpå. La oss komme oss ut først. Ja, men jeg har en god idé, skjønner du. Nei, la oss ta det etterpå, ja, men, siden vi skal komme oss ut. Det er ikke sånn at vi lar han få se på det, da, hvis han har en plan. Nei. Hva betyr disse tegnene her igjen? Hva var det for noe? Det er de to fjellene som viser hvor Atlantis ligger, ikke sant? Rastegeisa og Pyramid mitt. Akkurat det var det, ja. Men på krukka her, hva betyr de tegnene der? Når solen går ned i øst, står den opp nei, i vest. Nei, tull. Er det blitt helt glemske, dere? Skal vi se, når vokteren ser solen gjennom barnets øyne, vil han slippe deg inn, og skatten åpenbares. Ja, ok, men la oss først komme oss ut, da. Ja. Hva var planen, da, Brummen? Kom igjen. Hei, Brumund! Lukk opp! Ikke tulla, Brumund! Lukk opp! Brumund, kom igjen da, lukk opp da! Vi må få opp farten! Brumund! Brumund! Ikke fleip av, Brumund! Det er ikke morsomt mer nå, altså! Kom igjen da! Brumund! Lukk opp, da! Her var det mørkt. Jeg tror jeg har noen lommelykter i restsekken. Se her. Jeg tror jammen vi er innesperret her, gitt. Peneste utgangsdøren bak oss her nå. Her er en lampe. Nei, det mangler pære. Jeg tror det er pære i sekken. Nei, med eple. Der er pære. Hva var det? Det kom her bortifra. Brummen! Du er her? Men... Og takk og pris, gutter. Jeg har begynt bak her. Men du er jo der ute, du, Brumund. Nei, jeg er ikke det. Jeg ble slått ned i hallen etter at vi skilte lag. Så kastet de meg ned her.
Det må være Muffins! Selvfølgelig, han er jo maskerings- og forkledningsekspert. Han har kledd seg ut som deg. Og vi som ga han krukka og kart og alt sammen. Nei, vi gjorde ikke det. Jeg så at du ga han krukka igjen. Nei, jeg ga han én krukke. Jeg ga han nemlig den falske krukka. Vi hadde jo begge to i restsekken, ikke sant? Den falske? Hvorfor gjorde du det? Jeg synes det var noe Muffins med han, tror du. Han hadde nemlig skrevet Brummen med to M-er på ryggen. Og dessuten synes jeg at du virket litt vel godt kjent her nede. Ja, men han har jo kartet fremdeles. Ja, men det er jo helt ubrukelig, det. Altså, pyramidbrett i ene fjellet eksisterer jo ikke lenger. Nei, det hjelper jo ikke å stå her og diskutere, gutter. Vi er innesperret her. Ja. Men hvordan skal vi komme oss ut herfra? Ja, hvordan skulle brødrene Dahl komme seg ut derfra? Fortell henne! Hva? Kanskje han kan hjelpe oss ut? Ja! Kom igjen. Fortell henne! Vær så snill! Kan du ikke hjelpe oss ut? Ja, jeg vet det er juks, men nå er vi i en veldig krise i serien, altså. Ja. Nei, beklager. Det går nok ikke. Dette er nemlig et opptak som jeg gjorde for lenge siden. Nå sitter jeg i et fly. Jeg skal nemlig en tur til Mallorca for feriepengene jeg fikk for denne serien. Og feriepenger kan som kjent bare brukes til ferie. Brødrene Dahl var bekymret. De tenkte på at... Var det de som skulle ha mer å drikke? Ja takk, jeg tar en dobbelt whisky til. Ja, dette er kapteinen. Vi går nå inn på landing på Mallorca, og vi ber dere spenne fast setebeltene og slukke sigarettene. Ja, som jeg sa, brødrene Dahl var i hvert fall bekymret. For hva skulle de gjøre? Etter mange timer hørte de en lyd. Hørs, hva er det? Det kommer noen. La oss prøve å overmanne ham. Det er jo Mikkel, jo. Hallo, gutter. Jeg er også fanget her. Da var dette i orden. Ja. Du fange, du jobber jo for Muffins. Ja. Jobbet for Muffins. Jobbet? For å betale gjeld. Muffins lurte meg til å låne 1000 reinsdyr fra onkel Satosk. For å bli med på et reinsdyrkjedebrev. Reinsdyrkjedebrev? Ja, altså, send 1000 reinsdyr til navnet øverst på listen. Det var naturlig med Muffins. Å få tilbake igjen 100 000. Men jeg hadde uflaks. Fikk ikke tilbake en eneste rein. Til slutt tryklet jeg Muffins om å gi meg tilbake de 1000 reinstyrene. Så onkel kunne få dem, men da sa han... Hei, vi leker da ikke reinstyrkjedebrev heller. Den som er med på leken får smake steken. Men onkel Satosk, han kommer aldri til å tilgi meg. Hvis han får høre at jeg har spekulert bort reinstyret hans. Jeg gjør hva som helst. Vær så snill. La meg få dem tilbake igjen. Det finnes kanskje en løsning. Ja. Jeg har lenge interessert meg for denne legenden om den sunkne samebyen Atlantis. Samerådet skal jo ha en slags hellig krukke, er det Irka den heter, som kanskje forteller noe om hvor denne byen og skattene der ligger begravet. Ja, så tenkte jeg at... Siden du jobber for samerådet, så kanskje du kunne hjelpe meg til å låne den krukken en liten stund? Hva? Ja. Nei, nei. Nei, det går ikke. Jeg gjør hva som helst, men bare ikke det. Hør her, Mikkel. Hvis Irkan fører til at vi finner Atlantis, så kan vi jo dele skatten likt, ikke sant? Du får 50%, og jeg får 70%. Og så kan du bruke din andel til å betale din onkel, ikke sant? Det er ikke lest, da. Skriv! Og dum som jeg var, så stjal jeg Irka og fikk den erstattet med en kopi som Muffins hadde fått laget. Men hva med pengene i kinamaten, da? Ja, de brukte han til å bestikke myndighetene med. Så han kunne få tillate seg til å grave og sprenge her. Men jeg skjønner fremdeles ikke hvorfor du er fange. Det er fordi at Muffins ga meg skylden for at dere hadde stukket kjepper i hjulene for han. Og da synes han også det var min oppgave å bli kvitt der. Bli kvitt oss? Ja, men der satte jeg selvfølgelig en grense. Det betyr det at han var villig til å gå så langt som til å ta livet av oss, altså? Ja. Hysj. Brødrene Dahl. Jeg har to nyheter til dere. Å, ja.
Den dårlige nyheten, det at firma Mulvar på Co, på grunn av tidsnød, dessverre må begynne sprengningen allerede nå. Den enda dårligere nyheten, det at vi faktisk kommer til å bruke 10-dobbeltladning. Ja, jeg har forresten en god nyhet til dere også. Vi kommer ikke til å starte sprengningen før 5 minutter fra nå. Fem minutter! Vi er fortapt! Hva i all verden er dette? Har noen stoppet klokken? Eller er det simpelthen en postordreklokke med dårlig batteri? Eller har den bare stoppet å gå fordi det er slutt på denne episoden? Og vil den i så fall gå videre i neste episode? Jeg tror det siste. Hva tror dere? Følg med i neste, og kanskje siste, hvem vet, episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis! Aller siste vi husker fra forrige episode var at Muffins truet med å sprenge dem i luften. Jeg har forresten en god nyhet til dere også. Vi kommer ikke til å starte sprengningen før 5 minutter fra nå! Vi er fortapt! Men Mikkel, er du sikker på at det ikke finnes en eneste vei ut her? Nei, dessverre! Dette er enden på en av de lengste gruvegangene som finnes her! Og vi er omgitt av is og sne på alle kanter! Kan vi ikke grave oss ut på en eller annen måte, da? Nei, her er det 6300 kilometer dypt! Ja, det kan bli litt tøft på 5 minutter, ja! Og denne veggen er 40 kilometer tjukk! Og her er det 56 kilometer! Og opp her er det 1,5 kilometer! Det står meter der! Hæ? Nei, meter må være feil. Nei, det er meter! Det er bare 1,5 meter her! 1,5 meter? Opp, opp, opp! Gutter, dette er den eneste sjansen vi har! Sett i gang! Sliten jeg, la oss ta 5 minutter, ja. Nei, jeg tror det er gærlig, ja! Reddet? Er du sprø? Dynamittladningen i gruva var jo tidoblet. La oss løpe som juling før jeg får seg! Oppe farta. Hvor langt jeg går, jeg! Dette kommer aldri til å gå bra! Det går for sakte! Fort film, vær så snill. Bare denne ene gangen. Vi har nesten ikke brukt det i denne serien. Nå gjelder det å få levert Irka tilbake til samerådet før det skjer noe mer. Ja. Ja, ja. Hva i all verden var dette for noe? Eksplosjonen må ha utløst en kjempesprekk. Takk og pris for denne hyllen som tok av forfallet. Men... hvor er Mikkel? Mikkel? Han må ha falt videre nedover. Ja, hvor langt er det ned da, gutter? Jeg tør ikke å se, altså. Jeg har høydeskrekk. Ja, jo. Jeg skal se. Nei, du må ikke se, Rugern! Du kan bli svimmel! Det er fjellklatrernes første bud. Ok, du har rett. Ja. Vi får heller tenke på hvordan vi skal komme oss opp. Nei! Det er fjellklatternes første bud. Hvordan man skal komme seg opp. At man ikke skal se ned, det er fjellklatternes andre bud. Det nytter ikke å komme opp, gutter. Veggene er jo speilblanke som is, jo. Det er is, Brummen.
Vi får prøve å rope på hjelp da, kanskje noen hører oss. Ja. Hjelp! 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 Kan noen høre oss? Hallo! Hjelp! Hallo! Jeg synes jeg har hørt noe. Hva? Nei, nei! Vi må ikke rope! Det kan utløse skred! Hjelp! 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 Nei, Roms, jeg tror ikke det hjelper det heller. Det nytter ikke. Vi får heller sette oss ned og være tålmodige. Forsiktig! Kanskje noen ser sporene våre der oppe og sprekken og skjønner hva som har skjedd. Vi får bare vente. Og så er det en ting som er viktig. Vi må ikke sovne. Da kan vi fryse ihjel eller falle ned. Gausrom, se her da. Det er mat. Servietter. Mat? Ja. Se her. Varm kaffe. Kylling. Var godt. Skikkelig. Var godt på den delte kyllingen. Var godt. Nei, men se her da. Det er jammel dessert også. Det står du på den også. Gratulerer, Sørbond. Og det stemmer. Ja, men jeg har jo bursdag i dag, og det hadde jeg glemt, jeg. Men det hadde ikke vi. Nei. Hurra for deg som fyller ditt år, for deg vil vi gratulere. Alle i ring og rundt deg, vi står for deg, vil vi fise mere. Nei, de er gærne, gutter. Nei, et par laksko. Nei, akkurat. Gratulerer. Akkurat det jeg trenger. Hva er dette for noe, da? Nei, nei, nei. Åh! Men en elektrisk tannbørste? Ja. Den virker jo ikke, jo. Nei, du må kjøpe batterier selv, vet du. Ja, det må det gjelde laksko nå også, faktisk. Åh, ja. Nei, gutter, ha det hyggelig. Nei, dere må jo feire med litt kake. Joho! Gratulerer! Brumund, Brumund! Brumund, du må våkne! Hva er det for noe? Du sovnet! Ja, men i all verden, hvor er det blitt av alle presangene og kakene dine? Kaken? Presangene? Altså, Brumund, jeg sa du ikke skulle sovne! Du må ha drømt alt sammen! Ja, men jeg drømte at jeg hadde børst og alt mulig, jo! Ta deg sammen nå! Hysj, hysj, hysj! Har det begynt å regne, eller? Jeg hører det, ja. Gutter! Det kommer nedenifra! Hyllen! Se, den har blitt mye mindre. Kroppsvarmen vår er i ferd med å smelte den. Nei, gutter, gutter, det hjelper ikke. Den fortsetter å smelte. Vi er for varme på beina. Hvor varme du liksom jeg for min håp? Frysjern på beina. Alt håp er ute, gutter. Vi kommer til å styrte i dypet. Nei, nå må vi holde humøret oppe. Mister vi motet, så er vi fortapt. Det er fjellklatrernes tredje bud. Skal dere ha en til? Nei, Brumund. Jo, hør da. Nei, Brumund. Jeg orker ikke meg. Ikke flere vitser nå. Jo, her kommer en til. Har dere hørt om elefanten som skulle sjekket på flyet? Nei, Brumund, vær så til. Jeg mistet taket. Ja, nei. Så kom kapteinen og så sa til elefanten at det blir overvekst. Nei, Brumund. Vet hva elefanten svarte da? Nei, Brumund. Nei! Roms! Roms! Ja. Hva? Er det ikke dypere, altså? Ja, men er det bunnen? Ja, det virker sånn. Vi bare trodde det var hundrevis av meter dypt, for vi ikke turte å se ned. Nei, vi kommer ikke videre innover der. Har vi valget mellom å bli her og håpe at noen finner oss, eller... Gå innover der. Det er kanskje en gang som går oppover der, som vi kanskje kan komme oss opp. Ok, gå inn da.
her, gutter. Det virker som det er massive isvegger rundt hele. Det finnes ikke en eneste vei å komme seg ut her. Og isveggen er jo så glatt at det er umulig å klatre opp noe sted. Vi får prøve å gå tilbake til der vi falt ned, tror jeg. Yes! Gutter, kom og se! Se, svære hus innefrosset i isen. Atlantis! Hva er det for noe? Se! Gutter, vi må ha funnet Atlantis! Ja. Men jeg kan ikke se noen mennesker eller dyr der inne. Ja, men de må ha kommet seg unna før byen sank i isen. Sikkert. Denne isgrotten vår simpelthen ligger rett utenfor byen. Men hvordan i all verden skal vi komme oss inn i byen av dere? Nemlig, det blir jo umulig. Den er jo innefrosset i solid is. Så nær og likevel så fjern. Gutter, vi har ikke havnet utenfor byen. Vi har havnet midt i. Se der. Det er by her også. Dette må være et slags torv i Atlantis eller noe sånt. Du snakker om flaks, altså. Her har vi funnet samernes hellige by, Atlantis. Det er et sensasjon like stor som faraos gravkammer. Som Pompeii, som oppdagelsen av Amerika. For ikke snakke om kupperens verdensrekord på 10 000 meter i Skåværlet i 1960 på 15.46. Så får vi ikke fortalt det til noen fordi vi kanskje aldri kommer opp herfra. Ja, men da kjenner jo folk til denne rekorden til kupperen, da. Ja, det var ikke det jeg mente da, vet du, Gauss. Jeg har... Gutter! Det er ikke snø eller is. Det er stein her. Det er stein. Gutter, det står her nede. Ligner ikke det på tegnene fra Irka? Romstrøm eller laserleseren? Thelonious Munch, står det. Hæ? Thelonious Munch? Det har jeg hørt før. Munchen i Nidarosdomen. Tipp, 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 oldefaren hans. Heter Thelonious. Det må være en statue av han. Det var han som voktet skattene i Atlantis. Voktet skattene? Irka. Få se på Irka. Hva var det det stod der? Hva betyr det igjen? Når vokteren ser solen gjennom barnets øyne, vil han slippe deg inn, og skatten åpenbares. Statuen må være vokteren, ikke sant? Men barnets øyne? Gutter, kom her. Denne glassklumpen her, kan det ligne det på et barneansikt? Jøss! Hva er det for noe? Det må være solen som stråler ned gjennom bredsprekken. Det må være Urk, den andre kroken sjamanen fortalte oss om. Ja, men jeg kan ikke se noe skatt her. Kanskje det kan være oppe i kroken? Ja. Nei, tom. Vent litt. Hva var det han der sjamanen sa i første episode? Han sa at... Tvillingkrokene. Urk og Irka, som sammen hadde en kraft som alle ønsket å eie. Kan de ha noe med skatten å gjøre, eller? Skal vi prøve laserleseren på det som står her? Ja.
Når innholdet i urk og irka blandes, vil evig ungdom dannes. Evig ungdom. Gutter, vi har funnet ungdomskilden. Altså det folk har søkt etter siden tidens morgen. Altså selve nøkkelen til evig liv. Det klart det. Ungdomskilden, ja. Det jo mye mer verdt enn all verdens penger og gull. Ja. Blande innholdet, det jo ikke noe innhold, jo. Begge krukken jo tomme. Ikke sant? Ja, det sant. Etter 4000 år så selvfølgelig innholdet fordampet. Det var den skatten. Hør litt, hør litt. Gjør det en gang til. Jeg hører noe. Visst. Hør litt. Her står det noe med liten skrift. Et øyeblikk. Hva står det? Åpnes her, står det. Hva? Prøv å skru. Kom inn. Den sitter dønt, altså. Nei, forsiktig. Vent, et øyeblikk. Ta så, sett den ned. Hemmelig rom der, gutter. Og det noe væske oppi. Det lukter godt. Det lukter liksom litt sånn honning, litt sånn blomstraktig. La oss prøve Irka også. Kanskje det et hemmelig rom der også. Sett, så, ja. Ja, gutt, det var et hemmelig rom der også. Det gulaktig væske. Det lukter litt sånn hostesaftaktig. Gutter, skal vi blande dem? Vi blander opp her. Ja, kom igjen. Ja, vi burde hatt en trakt her, men... Forsiktig! Nå blir det spennende. Gud, vi står her med selve ungdomskilden i hendene. Det en verdenssensasjon. Skal vi... Det jo samenes, da. Jo, men en liten slur, kanskje. Vi blir jo ikke akkurat yngre med årene vi gjelder. Nei, kanskje det kan bli snakk om flere tv-serier også. Ja, kom igjen. Prøv igjen. Stopp! Hvem var det som ropte stopp? Var det A, regissøren som ga beskjed om at opptaket var ferdig? Eller B, munken i Nidarosdomen, som egentlig den samme som Thelonious Munk, siden han tok en smak av ungdomskilden for 4000 år siden, og nå trenger en slurk til på grunn av gikta? Eller se du! Ja, nettopp du som ser på TV nå, men for gammel til å se en slik barneserie, og derfor vil ha en slurk av ungdomskilden for å bli ung nok til å tilhøre målgruppen for siste episode av Brødrene Dal og legenden om Atlantis! Det siste vi husker fra forrige episode var at brødrene skulle drikke av den da noen ropte «Stopp!» «Muffins, du her? Hvordan fant du oss?» «Det var enkelt.» «Ja.» «Vi bare fulgte sporet deres i snøen og klatret ned en taustige, og vi har hørt alt dere har sagt.» «Ungdomskilden. Millioner av millionærer vil gi hva som helst for å drikke av den selv.» Bli en milliardær! Og det beste av alt, jeg blir ung igjen selv. Kom med krokka. Aldri i livet! En gang da. Kom med den. Ja, så. Jeg tror jeg tar en slurk for deg, Saf. Nei! Nei! Ja, men Maja. Jeg er eldst. Det er meg som er sjefen, og ikke minst, det er meg som betaler dere, ikke sant? Men du betaler så innmari dårlig. Ja, meg jeg. Ja, men det det som meningen, det. Det klart det, hele poenget. Hadde jeg betalt dere godt, så hadde jeg ikke kunnet gi dere lønnspålegg, ikke sant? Åja. Men vi må ikke drikke av krukken. Her hver dråpe gullvert. Fin bouquet. Meg også. Rett da. Men jeg tar ikke sjansen på å bli smittet. Det at dere drikker av det samme skjeen som meg. Åja. Mm.
far. Hva med meg, ja? Hvordan ser jeg ut, da? Du, du ser ikke ut i det hele tatt. Som vanlig. Altså, mener du at jeg ikke ser ut som vanlig i det hele tatt? Eller at jeg som vanlig ikke ser ut i det hele tatt? Du, hva er det jeg betaler deg i måneden nå, egentlig? Ja, det skal si 9,5 der, og så... Stopp der! Den går ikke! Dere prøver å stikke av, hva? Nei, vi skulle bare ut og trekke litt frisk luft, vi. Oh, nei, den går ikke. Oh, nei da, dere har lurt oss. Ungdomskilden virker ikke. Lurt? Nei, vi har ikke lurt noen, vi. Den er sikkert gått ut på datoen. Den er tross alt 4000 år gammel. Ungdomskilden! Den er helt knust! Vi blåser det nå! Ja, men det virker jo ikke likevel! Da må vi se å komme oss ut her, før hele ishullet raser sammen! Den tar jeg! Bare juvelene må jo være verdt en formue! Kom igjen, Karen! Åh, nei! Dere blir her! Vi må jo komme oss ut, vi også, ellers blir vi knust! Kom igjen! Fullt vekk ut! Kom igjen, gutter! Nei! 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 Slipp ned, da! Hva skal vi... Se! Sprekken lukker seg!
Det der var like før, altså. Der forsvant nok Atlantis for godt, ja. Ja, og Urk og ungdomskilden med den. Og Muffen slapp unna med Irka! Ok, kar, da setter vi kursen mot svenske grensen. Vi må se å komme oss ut av landet så fort som mulig. Og fordi, ja, sjef, nå har vi jo kvitt brødrene Dahl. Jo, fordi nå vet samene at vi har krokken. Og det gjør at det blir umulig å få omsatt den her i landet. Men jeg kjenner en kar som heter Medel Svensson i Abonerad på den andre siden av svenske grensen her. Og han vet å verdsette skikkelige saker. Mot Sverige! Heisa! Så! Hadde vi selvfølgelig foretrukket å bruke pistoler, men siden dette fortsatt en barneserie, ble vi nødt til å nøye oss med snøballer. Urettferdig, spør du meg. Vi kommer nærmere, filleren! Da endte altså kampen mellom samene og skurkene 1-0, altså hjemmeseier. Og dermed setter jeg direkte over til sameleiren. Litt senere. Filleren. Dobbelt filleren uten styrmann. Og med samenes hellige krukke Irka tilbake på plass, kunne den store vårfesten gå sin gang. Stora gitamus, att min ojon Irka rovta luotta min kidda dualoite. Ja mi kiihtit taala vielä tjakai, tämän stora viehki jouttas. Brødrene Dahl, som har skaffet den hellige krukken Irka tilbake til oss. Og jeg må tilføye, ikke uten så rent lite hjelp fra han Mikkel her. Men onkel Sattosk, egentlig var det jo jeg som tok krukka. Ja, så tok den fra skurken og fikk den tilbake hit.
Og da vil jeg også gjerne få lov å takke brødrene Dahl for at de har behandlet meg så realt og fått meg på bedre tanker. Og en av de bedre tankene de har fått meg på, det var å fri til Holita. Og jeg vil også gjerne få takke brødrene Dahl for alt de har gjort for han Mikkel. Nå har både Mikkel Rev, Sattos Grev og Lita Tavle takket, så da vil jeg også få lov å takke brødrene Dahl. Ikke minst for at jeg endelig har fått en replikk i denne serien. Har du bare hatt en replikk i hele serien? Ja, det har jeg. Nei. Nå har jeg hatt to, faktisk. Og nå skal du få flere. For Gaus, Roms og Brummen skal ikke gå tomhent herfra. Nei, dere skal få gava! Du, Gaus, skal få en svinekam! Og du, Roms, skal få en reinsdyrskam! Og du, Brummen, skal få et bilde av hamkam! Ja, dere ser litt skuffa ut. Men dere kan få bytte. Du, Gaus, kan bytte med Roms. Roms, du kan bytte med Brummen. Nei, jeg bare fleipa. Dere kan selvfølgelig få bytte i noe annet. Nemlig det som er bak forhenget her. Men da må dere først, ifølge reglene, gi fra dere kammeren. Ja, vil dere bytte? Hva velger dere? Ja, nå må dere bestemme dere. Ja, hei. All right, vi tar det som er bak forhenget. Ja, da må dere gi fra dere kammeren. Åh, så gjør vi klart for den store avsløringen. Da skal vi se hva som er bak for ham! Vi lurte dere. Dere trodde kanskje vi satt trygt forvart? Å nei da, det finnes ikke det telt som kan holde på direktør Ernst Muffens. Hit med krukka. Så, opp med farta. Vi har ikke hele dagen, og vi har et luktbull som venter utenfor. Men, hva er det som skjer her da, sjef? Skyt! I all verden. Ja, men hva er det som skjer her da, sjef? Gled oss vaket og funnet. Ungdomsfilmen virket jo likevel, jo bare litt forsinket. Vi skyter alt vi kan jo. Det hjelper ikke. Filmer også. Og skurkene, de ble dømt til livsvarig barnehage med sikring. Ken vil dra inn en bank. Nei, det er for stort for oss nå. Hva med en minibank, guy? Kjempeidé. Ikke vær så barnslig. Nei da. Men det at du klarte å tilkalle oss hit til Samenes rike bare ved hjelp av tankekraft, hvordan gjorde du det? Dere skal vite at det finnes krefter i naturen som veldig få mennesker kjenner noe til. Selv jeg kjenner ikke alle. Menneskehjernen har uutnyttede ressurser. Og vi, sjamaner, har gjennom generasjoner lært oss å utnytte dem. Men betyr det på en måte at du kan trylle oss hjem igjen da, ved hjelp av tankekraft? Den gamle sjamanen begynte å mumle sine årtusen gamle ritualer, og brødrene Dahl satt spente. Ville de slippe å kjøpe de dyre togbillettene tilbake til Oslo? Men plutselig så... forsvant sjamanen ut i løse luften. Just du her! Å, Gud! Kellner, en drink til den herren der. Og det som videre skjedde var at brødrene ble tvunget å ta toget, mens fortelleren og sjamanen tok første fly hjem. Hva? Nei! Har noen en pen? Ja, det har jeg. Her. Få låne pen. Skal vi si, dette er jo bare tull. Mens fortelleren og sjamanen tvert imot bestemte seg for å bli på Mallorca en uke til i det fine været. Nei, så hyggelig! Ja, ikke sant?